Shit, jeg vet ikke hva jeg skal begynne med, Torger. Shit, shit, shit. Ja, hei. Hei, hei. Hei. Velkommen til episode 37 av Sist 168. Hva ble jeg? Yes. Har du gjort hjemmeleksen dine, Torger? Ja. Det spillet, det ga deg ikke spille en time, ass. Jeg tror jeg spilte et sted mellom 30 og 40 minutter. Kanskje, ja, jeg sier rundt der. Jeg kan kanskje hjelpe deg litt, for jeg har lyst til å spille mer. Ok. Ja. Så jeg spilte det ikke før i dag, og så ble det litt dårlig tid, og så bare, fuck it. Ja, ja. Har du noe godt i glasset i dag? Jeg tok en slurk, jeg ser. Ja, det en kollega av meg som har brygget en IPA. Åh, var det hans? Ja. Ah. Så etiketten, det ikke... Jeg sendte en snap, så etiketten ikke... Det bare en flaske han har brygget på. Okay. Ja, men så gøy. Hva det den heter for noe? Eller hva er det han kaller den? Nei, han har ikke noen navn på noen ting. Ah, ja, hva er det han heter da? Paul. Paul? Paul, ja. Da er det Paul Saiso, da. Ja. For etter hva jeg har skjønt, så kan Saiso bare ses på hva som helst, for da er det en sesongøl. Ja, ok, ja. Ja, det er det, det er det. Jeg har en slik en... Jeg så du drakk en av disse bare på boks, om det var forrige er det, eller? En Brewdog Punk IPA. Ja. Jeg drakk en om fredag, eller? Ja. Ja, så jeg har drukket den mange ganger, men... good shit. Ja, jeg hadde tenkt det kanskje å ta med på en podcast, men jeg hadde jo drikket den før en gang, så jeg tok en av den siste gang. Ja. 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 Vi har jo hatt en hjemmeleksefilm, men som vi begge snakket litt om før innspillingen, så er det en annen film vi begge har sett, som vi sikkert kommer til å snakke om mye mer. Ja. Det er litt forskjell på størrelsen her, da. Det er liksom en veldig kort indie-film, og en film med karakterer som er bygget opp i 10 år. Så det er litt sånn... Ja, ja. Men hjemmeleksa vår, som var You Were Never Really Here, ja. Som kom på kino i Norge 9. mars. I år. Ah. Den som gikk på visse kinoer og sikkert noen festivaler i fjor. Ok. For det er jo en... Ja. Jeg får veldig sånn feeling av indie-filmen, hvertfall. Ja, for den, jeg ser at den bør release i på Cannes, og det er som i mai 2017. Ja. Og så i november og mars, hva det skal gjøre. Ja. Den kommer til å si april nå, i april i USA. Åja, ah, offisielt, på kino, eller ja. Ja, US står det på Wikipedia der, 6. mai. Nei, 6. april, men 28. Bra, den ligger på iTunes, ja. Mm. Det er en film med Joaquin Phoenix i hovedrollen. Og det er egentlig den eneste store karakteren, egentlig. Ja. Og så er det jo, hvor lille jenta gjør jo en ganske fin... skuespilljobb også, men det er liksom ikke noe andre, egentlig fokus på han i hele filmen. No. Og så har jeg sett to som spilte mora hans i en annen film eller to som jeg ikke klarer å plassere i. Nei, jeg er ikke kjent igjen. Og hadde så kjent ansikt, og så vil jeg gjette på at det ikke er så mange så gamle skuespiller. Hun måtte se ut som hun er 90. Ja. Hvis ikke oppimot. Hun har spilt i Orange is the New Black. Ja. Som en inmate, tilvis. Mm. Kanskje det er fra jeg har det, da. Jeg husker ikke hun. Har spilt i 18 episoder i... Nei, vent da. Titt er feil. Spilt i 9 episoder i 2 sesonger. Men ja. Ja. Kan du gi litt backstory på hva det handler om? Ja, basert på en bok... av samme navn, regissert av Lynn Ramsey. Var nominert til noe... Nei, nominert til noe. Jeg vet ikke hvorfor jeg hadde på liste, egentlig, for jeg bare hadde... Jeg hadde kjøpt den en gang jeg kom på iTunes, men jeg visste ikke hva den handlet om eller noen ting, så ja. Ja, for jeg har sett traileren, for jeg så den sammen med Sigurd i går. Og så var han litt usikker på om han ville se den eller ikke, så vi så på traileren først. Og så fant jeg at den traileren her har vi sett før. Så... Ja, nei, jeg hadde ikke på
fått med noe med den her. Ja. Men det handler om da en fyr som heter Joe, Yep. som har en, ikke assassin, men hired gun, sier han vel selv at han har. Det virket som han nesten bare hadde en type oppdrag, da. Fikk jeg inntrykk av, i hvert fall. Ja. Ja. Tydeligvis ganske brutalt i de andre rammene. Yep. Ja. Altså, bor han jo sammen med mora si, og hvis man har hatt en ganske hard oppvekst. Ja, for vi skjønner jo veldig fort at ikke bare har han hatt en ganske røff oppvekst, men han har hatt en ganske røff opplevelse i militæret også. Ja. Det var noe jeg gjettet på før, før vi så det klippet. Mm. I, vet ikke, Afghanistan eller hvor det var. Ja, for jeg leser også på Wikipedia at jeg så Joe, a combat veteran and former FBI agent. Ja, det var det jeg skulle til å spørre om, fordi at i når, et av ja. Disse flash... Hva driver jeg døtter ut? Nei, jeg bare... Nei. Et av disse klippa hvor, han, hvor de finner alle disse døde jentene i den lastebilen, så er det sånn et halvt sekund flasha han med caps hvor jeg trodde det sto FBI, men det gikk liksom for fort til at jeg klarte å se. Ja, det var sånne småting som ikke helt skjønte hva greia var, men nå skjønner jeg det, ok. Og så med, står det å si at med post-traumatic stress disorder, han da, så ja. Pretty clear. Jep, så han sliter litt. Joe, han virker, fra første stund liksom, så virker han bare så sliten. Han er han, huge, og han går kjempesakte, bare med sånn skikkelig tunge skritt. Det er jo, hele filmen begynner vel med at han rydder opp på det motellrommet, og så går ned over gangen. Og ja. Han går ned over gangen i sånn et minutt, eller hvor lenge det var, så lange, tunge steg. Så er det noe. Ja. Han driver alltid å putte hodet sitt inn i en plastpose og sliter å puste litt. Ja, han så. Liker den der følelsen av å ikke kunne puste. Ja, for det er tydeligvis noe han gjorde. Og kid, det er tydeligvis noe gærent skjedde. Altså, vått håndkle. Puste gjennom vått håndkle i bastu. Jeg vet ikke om du har gjort det før, men det er helt grusomt. Fordi at den varme lufta er helt jævlig. Og når du får varm ja. Damp i tillegg, det er helt, åh, grusomt. Men en ting jeg ikke helt skjønte helt, men det var en del telling. Telte nedover. Ja. Flere ganger. Ja. Telte ned fra 40 eller hva det var nå. Startet på 40. Det er altså sånn filmen begynner med at to jenter teller, ja. Vi hører en liten jente telle ned. Og sånn jeg tolker det, eller ja, det er to ting, for han teller også ned, og det skjønner jeg ikke hva er. Men, nei. Eller jo, kanskje. Men når hun jenta teller ned, det gjør hun jo når hun ligger i første gang han finner henne i den senga, så ja. Virker det nesten som at det er hennes måte å cope med hele greiene på, at hun liksom bare zoner ut i de sekundene hun teller ned, og ikke fungerer, ja. Rett og slett. Jeg tenker kanskje at det tar sikkert på, det er, om et minutt så er det overstått, liksom. Det er den tankegangen hennes. At... Ja, for at så fort hun har telt ned, så våkner hun på en måte, og erkjenner at Joe er der, liksom. Og jeg vet, kanskje det var først nå det slo meg at det er kanskje det han gjorde når han var kid da, og ja. Prøvde å kvele seg inn i den plastikkposen i skapet der. Ja. For da, gjennom hele filmen får vi jo flashbacks til Joes barndom, med faren som sitter og puster gjennom håndkle, og hammeren han har i hånda, ja. Mora som blød fra huet. For Joe dreper jo alle i filmen med hammer. Ja. Vi starter jo med det, og så kjøper han så ny hammer også. Ja. Vi får jo egentlig ikke se noe særlig av det. Vi får se litt på overvåkningskameraene i starten. Ja, i det han har blitt drept over, liksom, ja. Du ser ikke at han måtte slår, eller? Ja, du ser det på sikkerhetskameraene. Ja. Så ser du at han slår, men mot slutten av filmen, når liksom vi følger han, så ser vi bare etter han har drept dem. Og det er så få replikker i den filmen der. Det screenplay kan ikke ha vært noe særlig langt, altså. Eller screenplay er langt kanskje, men selve replikken er, det er ikke mange av dem, altså. Nei. Han har heftig skjegg. Ja, det er
Jeg synes det var kult at han hadde en type Dexter-rutine for hvordan han både forbereder og gjennomfører jobbene sine. Ja. Jeg gjetter på at den sauna, eller bastuscena, er en del av ritualene hans. Og så hadde han tok en pillene selv, ja, det gjorde han jo, og så var det det for å... Ja, han var ganske hardcore, han tygget dem opp og smørte det på tannkjøttet. Ja. Jesus Christ, ja. Altså. Nei, ja. Men fra første musikk som dukker opp i filmen, så bare jeg blir helt mesmerized, for at musikken er så perfekt. Og musikken driver og skifter beat. For jeg satt liksom og tråkket med foten liksom etter beaten, og så brått så bare skifter den. Og så skifter den om igjen og om igjen og om igjen. Og det bare skaper et sånt stressmoment og irritasjon. For meg i hvert fall, det var grusomt. Og så var det så mange scener, spesielt når han sitter i en bil, eller når hun jenta sitter i bilen og titter ut av vinduet. Liksom, det er så mye visuelt der som jeg føler jeg egentlig ikke pleier å være noe flink til å legge merke til i filmer, men som jeg setter veldig pris på her. For det er ikke noe straightforward film av film. Nei, det er helt klart ikke. Hvis du får noe oppdraget sitt da, og finner en liten jente. Ja, for det er det jeg liksom fikk inntrykk av, at det var alt han gjorde, var å redde jenter. Ja. Kidnappa jenter, eller barn. Og det var jo en, var han ikke guvernør, men han var senator. Senator, ja. Ja. Som hadde litt datter, ganske redde. Redder ho. Det var helt grusomt. Det er så disgusting når de er involvert barnetrafficking, altså. Pedro, også på det nivå her, da. Ja. Nei. Fucked up. Men jo, en ting jeg tenkte på var han får en adresse av han, senatoren, og at her er datteren hans. Mm-hmm. Var det noen forklaring på hvor han fått den adressen fra? Nei, for det er her jeg har litt spørsmål til filmen. Ja. For det virket som faren faktisk var både redd og så pissed the fuck off, fordi at han ville at Joe skulle drepe brutalt. Ja. Men når Joe og jenta er på motellet og venter på han, så ser vi på nyheten at faren har tatt selvmord fra taket. Ja. Og da begynte jeg å lure, har han tatt selvmord, og er det i så fall fordi at han har funnet ut at sjefen hans, eller jeg vet ikke hvordan guvernøren er i forhold til han, ja. At det er han som liksom har herja med datteren hans, eller har han blitt dyttet over av hele den konspirasjonsfolka her? Jeg tenkte jo mer at han ble dyttet over, da. Ja, det var det jeg kom litt frem til, også, spesielt når vi liksom vi så at det var politimenn innovert her også. Nettopp det. Det er så deilig med fighting. Det er sånn Jason Bourne-fighting. Eller, Jason Bourne-fighting er mer teknikk da, men det er den formen at du blir sliten. Jeg elsker slåssscener i filmer hvor du ser at den blir sliten. Jeg er litt sånn usikker på hvor mye faren visste, om han visste om guvernøren, liksom. I don't know. Ja, fordi når han er på slutten der med den andre politimannen, eller hva det er for noe, så sier han at han, guvernøren, så sier at han, henne og lille jenta var på en måte favoritten av han, da. Så hvor lenge det der har holdt på, da, det vet du ikke. Jep, og så fikk vi jo se en sånn flashback hvor faren er i samme rom som guvernøren. Ja. Altså, de mennene som var og drepte mora hans, og som han drepte, som var jævlig nice scener, by the way. Ja. De hadde jo på seg jævla flagpins. Så ja, det var han, jo... Guvernøren er faen meg dark, altså. Han har jo et svært nettverk rundt seg med pedofili og sikkerhetsfolk, og liksom alle er med på samme tingen. Det er faen meg 1000 ganger darker enn Frank Underwood. Mm. Yep.
Sigurd skjønte ikke en dritt av scenen på slutta hvor han skyter seg selv i huet. Mens for meg var bare det sånn åpenbart at det er det han har lyst til å gjøre overalt i hele verden. Er bare fucking end it. Sånn jeg tolka det. Ja. For den hele filmen dreier noe liksom å nesten drepe seg selv. Jupp. Har nesten han hoppet ut fra en tog. Det virker som han gjør nesten, alt med et hjertet orkelig ham. Ja. Herregud. Og så lurer jeg så fælt på hva som skjer videre, da. Men det får vi aldri vite. Men sånn totalt sett så synes jeg det var en veldig annerledes og forfriskende film. Det var noe nytt. Og det er ikke så ofte. Ja. Ja, det var en film som ble en 1,5 time. Jeg synes det er en av de bedre hjemmeleksene vi har hatt. Ja. Yes. Ja. Kanskje ikke du har noe å si om det? Nei? Hør du meg? Der, var vi tilbake. Litt fucked nett, får prikke det skjer igjen. Beklager det. Vi får klage til noen. Ja. Vet ikke hvem. Oslo. Get. Klager til det. Jeg lager get, ass. Ja, vi har jo sett en film til på kino, vi tager. Jep. Ikke sammen, men hva for oss? Yes. Det er jo selvfølgelig Avengers Infinity War. Du så på fredag? Okay. Jeg så på fredag, ja. Så jeg lurer fælt på, hvordan var kinoopplevelsen din? Jo, det var en jævla fin kino, hele bygget var fint, og salen var fin og sånt, men vi satt alt for nærme. Okay. Vi satt på rad 4. Fuck. Og jeg trodde liksom, jeg hadde håpet at det var mye mer frem til der etter da. Ja. Jeg tenkte at de har jo sikkert tenkt litt på det, sånt, men når noe var liksom helt til venstre på skjermen, eller noe helt til høyre, så måtte jeg faktisk snu på hodet for å se alt. Så jeg skjønner ikke hva, hvorfor man tenkte sånn. Det er folk som liker å sitte så nærme, da. Som er fucka i øyet. Ja. Og så for å faktisk se oppover, da, så måtte man lene deg bak. Setene kan lene seg bak, litt oppover, men du får sånn ikke sett. Ja, jeg vet ikke. Hvordan funker det med 3D og sånn, ja? Jeg er ikke noe fan av 3D-greiene, men 3D var... Det var 3D der. Ja. Det var ikke noe annerledes. Fremdeles var action-sekvensene ganske, ikke blurry, men det var litt sånn vanskelig å... Det er litt blurry. Ja, og det var to ganger. Det var litt bra effekt, og det var når man var i space et sted, og det kjørte litt rundt. Mm-hmm. Da fikk det en litt sånn kul 3D-effekt, som var sånn, wow, det var to ganger på hele filmen. Hva med lyden da? Lyden var perfekt, det var vel... Det er den heftigste lyden jeg har hørt, tror jeg. Ja, fordi at jeg så den jo på Askim Kino, og de har forferdelig dårlig lyd. Ja, og det, jeg så det. Jeg var i Askim. Hører du meg ikke? Jeg hører deg. Takk. Hallo. Hører du meg da? Faen da. Hører du meg ikke? Jeg hører deg. Hello. Hallo. Hallo, der da. Jeg hørte deg hele tiden. Ja, jeg bare venter på at jeg skal høre deg, men jeg bare venter, så skjer ikke noe. Hva er verden? Jeg håper ikke skal ha 3 timer med sånn, hallo, hallo, hallo. Det pleier å gi seg etter hvert da, gjør det ikke? Jo, men jeg skjønner faen ikke hva som er galt i dag. Men jeg har bestilt en internettkabel. Ja, nice. Så nå skal det faen meg funke neste gang. Nå ga det ikke stoppe innspillingen, så den har bare stått og gått. By the way. Ja, hallo, hallo, hallo. Men ja, jeg drar og snakket om at jeg så jo filmen i Askim.
Ja. Og etter jeg så Black Panther i Ski, og i Ski bare på en av de små salene der, så var jo lyden en milliard ganger bedre enn den er i Askim. Ja, men storsalen eller THX-salen? Storsalen. For THX-salen er jo litt bedre lyd, vel? Ja, litt bedre, men det er fryktelig liten sal, da. Ja, ikke sant? Men, ja. Og til og med den lille salen i Ski er jo ganske nice. Ja. Ja, hvis du skal på IMAX 3D-en i Oslo, så er det minst sjette rad eller bakover, Ja. tror jeg. Jeg pleier Da alltid får du en bedre. også Jeg vil heller ha for høyt enn for lavt. Ja, men problemet her var at enten er lavt eller helt ut på kanten, for det bestilte de ikke så langt Ah, ut på veien. fuck. Og hele uka her er det fullt. På kanten er vanskelig, altså. Ja, og da er det enda verre at du må sitte liksom sånn på sida og vri huet på en så stor skjerm, og så får du liksom ikke. Ja. Ja. Og nå var det litt sånn. Ja. Men filmen Ja. Der Jeg er vet ikke hvor vi skal jo begynne. Nummer 19 i filmrekka til Marvel. Ja, og det er jo da karakterer fra Det er jo karakterer Iron Man har vi jo sett i 10 år. Ja. Og Captain America har vi sett ganske lenge. Det er jo en story arc og karakterer som vi har følt så lenge og kan så mye om, så det blir jo en så latterlig svær film. Er det borte igjen? God damn. Skal vi se hvor lenge han var borte nå, da. Yes, da. Og vi prøver igjen. Jeg tror vi akkurat hadde begynt å snakke om hvor vi skulle begynne diskusjonen rundt Infinity War, og det at det var så mange karakterer vi hadde følt så lenge og sånn. Ja. Vet ikke. Det første jeg har lyst til å si, er at hovedkarakteren her er jo Thanos. Det er hans film. Jepp. Og jeg følte det nesten ble litt som en Game of Thrones-episode for mange år siden, fordi at det er så mange karakterer som er i hver sin gruppe, og som vi bare får liksom fulgt så mye, fordi at vi må være innom alle gruppene. Ja, det er en standard Game of Thrones-episode. Så jeg Det håper var det. liksom at neste film bare fortsetter der denne slapp, på en måte, sånn at jeg om 3 år kan se disse filmene back to back. For liksom føle å få helheten, for her føler jeg at jeg bare så halve filmen. Og det er Ja. kanskje meninga òg. Ja, for det er jo part 1 og part 2, det greiene her. Ja. Også, det er jo en Jeg vet ikke hvilke ord jeg skal bruke, men det er jo kanskje den største filmen Eller hvis du skal liksom Det er jo ingen andre filmer som har gått så I så mange år på rad, liksom. I samme univers. For du har jo Star Wars-filmer, det er mange av. Men det er jo ikke i nærheten av så mange, og ikke med flere filmer i året, liksom. De har liksom ingenting å sammenligne det med. Når jeg sier det er 19, da, så hvor mange andre filmer er det som har såpass James Men Bond, da? altså, Men det er jo 19 filmer ikke på 10 år. sant? Det er jo helt noe, det er jo sykt. Det er helt insane. 2008 kom først, ja. Herregud. Jepp. 30 år. Jeg vet ikke hvor jeg skal hoppe inn her, ja. Men filmen Altså, var ikke sånn som jeg hadde trodd i det hele tatt. nei. Jeg venta liksom hele filmen at de skulle At det skulle skje noe. samles. Ja, Eller samles alle sammen. Ja, spesielt Iron Man, for han ble jo bare borte på en måte. Helt i starten, altså som ble det. Jeg har slitt skikkelig både mens jeg så filmen, rett etter og over helga nå på å liksom bestemme meg hva jeg syns om filmen. Fordi at det er veldig Jeg har sett flere på Twitter som omtaler dette som The Empire Strikes Back of Our Generation, men det sier meg egentlig ingenting, for Nei, jeg vet ikke. jeg kjenner ikke det fenomenet der. Ah. Men på ingen måte er dette her en
svak film. Det er en sinnssykt svær og bra film, men det er så annerledes at jeg klarer ikke å... Jeg klarer liksom ikke å bestemme... Jeg kan si visse ting hva jeg synes var bra eller dårlig, men sånn i helhet så klarer jeg ikke å... Det er bare en epic film. Mm. Jeg klarer liksom ikke å si hva jeg, om jeg synes den er bra eller dårlig, for at den er så... Den var så annerledes som både hva jeg trodde den skulle være, og sammenlignet med alt annet, så jeg har ikke peiling. It's just fucking huge. Mm. Og så er det bare en del av storyen. Yep. Jeg føler, sånn som jeg har kanskje sagt det allerede, men jeg føler liksom ikke at jeg har fått sett alt ennå, så jeg føler at det blir feil å rate den. Ja, det er både del 1 og del 2. Vi kan jo gå spesifikke ting om hva du likte og ikke likte, så du ikke helt likte. Ja, det som er vanskelig er jo at dette er jo den første superheltfilmen jeg har sett, hvis ikke generelt ever, som hvor superheltene taper, og noen dør, og noen blir borte. Mm. There's no happy ending. Alt bare går til helvete gjennom hele veien. Og det tror du er gøy egentlig å se. Ja, og det, men det råeste er Thor, som i første scene bare faller så langt ned, og hvordan han kommer tilbake og bare blir... Han blir Thor-guden, sånn som vi kjenner han. Mm. Han er jo så OP. Han, for meg, i slutten av den filmen her, er den mest powerful karakteren av de alle. Ja. Hvis han bare hadde tatt Thanos i huet. Ja, da. Bare klart å sikte på armen hans, så den kan kappe av den da. Så det er mulig. Rett i brystet, ja. Han hadde en jævla bra scene når han sitter på skipet til Guardians der, og er skikkelig sånn deppet om det for å miste alle sammen som farges. Det er skikkelig sånn... Han er skikkelig på sånn rollercoaster av emotions hele filmen. Ja, så jeg vet ikke om... Nei, det er egentlig uavhengig av Thor Ragnarok, men så, for Thor i den filmen her var uten tvil den mest spennende og epic historien, synes jeg. Ja. Hvis vi ser borti fra Thanos, da, for han er jo en helt annen liga. Ja, ja. Men det var vanvittig kult å følge Thor, og så få se hvor Peter Dinklage dukket opp. Ja, det var utrolig bra. En dverg spiller en gigantisk dverg. Alle andre er dverger for han. Og han var vel på en dvergplanet eller noe, og med en dvergstjerne. Dwarfstar, altså. Det var utrolig bra. Ja, kult. For en dwarfstar er vel noe av det mest powerful vi kjenner til, tror jeg. Sånn type energimessig. Ja, tror jeg da, uten at jeg er noen scientist eller astrolog, eller hva det heter. Astronom, jeg vet ikke. La meg ringe Neil deGrasse Tyson. Ja, gjør det. Speedar han, du. En ting jeg ikke helt har... Det er lenge siden jeg har sett alle sammen, eller mange av de filmene her da. Ja. Så det med alle de Infinity Stone, hvor liksom både forskjellige de har vært da, ja, hva de har gjort, liksom, ja, hvilke krefter de har aldri helt fått med. Jeg har bare fått med at det er Tesseract i de der buksene. Ja, det har ikke vært så tema heller, egentlig. Nei, at alle de har vært forskjellige ting. Den eneste som har vært poengtert er jo Doctor Strange sin time zone. Ja, jep. Og den til Vision og de panna, den egentlig har nesten glemt at hva var for da. Ja, jeg... shit, det er jo brått... Jeg så forrige Avengers-film, for den kom da jeg var ute og reiste, om jeg husker riktig, så jeg så den etter jeg kom hjem. Ja, Age of Ultron, den ja. Kom. Ja. Så den er jo ganske lenge siden jeg har sett, så jeg husker ikke, nei, ikke sant, storyen så... bak steinen hans der. Jeg bare husker at den hadde den i panna. Ja. Og så var det jo en del med i Civil War. Ja. En overraskende karakter som var med i filmen her er jo Red Skull. Hva sa han da? Red? Red Skull. Hvem var det igjen? Ja. Det er noe Thanos og Gamora drar til planeten for å finne Soul. Å, det var han! Så er det Red Skull. Fra første Captain America? Ja.
Og jeg trodde jeg hørte Hugo Weaving, Men det var ikke for han. han som, men det var ikke han, for det var han som spiller Red Skull i Captain Jeg America. syns det var noe kjent, men jeg bare klarte ikke å Ja. plassere hvem Nei, han var. men jeg trodde jeg hørte den, og da på en måte er det Red Skull, men han ser ikke sånn ut, fordi han er så mye rødere, da, den Red Skullen fra Jeg visste ikke at han Captain het America. Red Skull engang. Ja, men det, ok, nei, det er greit. Jeg ser det jo, men Ja. Så jeg så noen videoer og leste litt opp på teoriene rundt det der, da. Ja. Fordi i Captain America, som jeg har bare sett én gang, den kom i 2011, så det er 100 år siden jeg så det, men som jeg også har glemt, at på slutten av filmen der, så får jo han Red Skull den tesseracten i hendene, Yep. og så blir han på en måte teleportert vekk. Yep. Eller, og da tror jeg på at han ble drept. Men det han hadde der er jo da Space Stone. Men er det ikke den som er inne i testraktene? Ja, inni testraktene til han holder i der er jo da Space Stone, og den på en måte teleporterer han da til det stedet der, den planeten. Ja. Så derfor han er på planeten, og Ja. det om teorien da er at han da fant den der Soul Stone og bytta sjela si, da, for det eneste han elsket var på seg selv. Så han Okay. bytta sjela si for den steinen, og da på en måte ble han en slave da, til det stedet, for han har ikke noe sjel lenger. Ja. Det er en teori jeg leste. Men Så han ble fri han da når Thanos tok inn? ja, så om det blir noe mer enn han, det vet jeg jo ikke. Ja. Og så snakker om Thanos igjen, så bare det var en ting jeg kom på liksom mens jeg har gått og tenkt litt på filmen over her, det at dette er jo første CGI bad guyen som faktisk har fungert jævlig bra. Ja. Det er ganske Det er sant. utrolig, altså. Vi tar det litt for gitt. Ja. For det er ganske insane at den største og skumleste karakteren, det er liksom jeg føler jeg har et eller annet nylig jeg kan sammenligne med, men jeg husker ikke. Når du har noe som bare ser så håpløst ut, og du har en karakter som egentlig bare gjør deg redd, fordi at han virker bare så for powerful, virker som det er umulig å slå han. Og det er en CGI-character. Yep. Det er pretty insane, altså. Hvis du sammenligner han med The World Ender, eller Destroyer of Worlds, eller hva faen han heter for noe, i Justice League. Herregud, så elendig. Han var liksom ikke noe annet. Han bare... Han sa så klisjé ut også. Ja, han Thanos var insane, altså. Altså, det var så, når Thanos banka pulken, ja, helt i starten, så begynte jeg å lure, fordi at hulken skal jo bare bli sterkere og sterkere jo mer han blir slått. Ja. Men er det jo åpenbart at det er noen issues mellom hulken og Bruce etter Thor Ragnarok. Så jeg vet ikke ja. om det har noe med det å gjøre, men det var rart å se Thanos bare knocke hulken ut fort og gære det, liksom. Da hadde vi allerede noen steiner, og så Thanos var jo enda mer powerful over. Ja, but still, da. Ja, men... Jeg trodde liksom hulken var uovervinnelig. Apparently not. Men jeg også skjønte at det er forskjellige regler i Marvel Cinematic Universe og Marvel-universet. Ja, ja. Så jeg prøver ikke å ikke henge meg opp for mye sånt. Ja, og det er på en måte derfor resten av filmen da, så kommer jo aldri Hulken ut igjen, fordi han på en måte han kommer til å si sånn at, no. Ja, for jeg tror han er på en måte ashamed da, for han tappte. Ja, det var sånn jeg tolka det også. At han... Ja, han ikke vil ut lenger, at han tappte, så det er nei. Og så, by the way, hvor glad er du ikke for at vi så Black Panther for dette? Ja, det var det siste, det første jeg sa til meg, da, det var faen glad for at vi så Black Panther, altså, for hvis jeg ikke ser den, så er den weird når det kommer fordi til Wakanda. Wakanda er jo bare så vanskelig å sette, det er umulig å sette seg inn i hvis du ikke har sett Black Panther. Ja, alle teknologien er sånn what the fuck hvis du ikke ser den. Yep. Selv om det er ganske what the fuck hvis du ser den nå, men ja. Doctor Strange, han satt jo og tittet inn i fremtiden for å finne ut hvordan de skulle klare å vinne. Ja, han så vel på 14 millioner forskjellige... Ja, det var ganske nøyaktig. 14 millioner 604 eller noe sånt. Ja. Det var liksom 14 millioner og så 600 og et eller annet. Det var veldig 600, nøyaktig. Ja. Og så var det bare en som vinner. Ja, så han vet jo at hvordan dette går. Og det går tydeligvis etter planen.
Ja, men det er jo på en måte han skjønte jo at han har sikkert sett at Arman lever fremdeles i neste eller den. Ja, for det han sier på slutten rett før han går bort, er jo «It was the only way». Ja. Men nå da er jo alt opp til fate, fordi han er jo ikke der til å si at hva han skal gjøre. Så nå er det jo alt opp til Arman å fikse det, eller sånn de som er leveren da. Men får du endra tidslinja? Dette har vi Nei. snakka om før, og jeg hater det, fordi Ja. at alle Men håndterer jo ja. tidsmanipulering forskjellig. Yep. Men det var det da, om Dr. Strange da hadde på en måte fulgt hans code da, og ikke gitt fra seg den tidsgreia, så hadde jo Armand daua, og det så vel sikkert ikke. Det var det han, Dr. Strange så i fremtida, at Armand levde. Ja. Og det er den eneste måten å få han til å leve på, er å gi fra seg den. Jeg trodde Iron Man skulle dø her. Ja, jeg òg. Det var sånn, nå dør Og han. når det skjedde, så bare holy shit, holy shit, holy shit, holy shit. Og så var det litt sånn relativt dramatisk. Jeg var litt sånn usikker på skal han eller skal han ikke. Og så bare gikk det litt tid, og så bare ok, han skal ikke det. Og så fiksa han seg sjøl, og så bare ah, ok. Men det var noen sekunder der hvor jeg var sikker på at holy shit, holy, nei. Jeg ble ganske redd, egentlig. Men så døde alle andre, da. Ja. Jeg vil bare ikke, jeg prøver liksom ta det litt i rekkefølge, sånn som jeg husker, ellers så Greit. blir jeg litt lost. Greit. Fordi at jeg måtte inn og sjekke litt sånn filmer som er både planlagt og eller annonsert. Ja, Og Doctor det gjør. Strange 2 er ikke bekrefta på noen måte ennå. Nei. Så det er ikke planlagt, så vidt vi veit, noen film. Men det er annonserte en Guardians of the Galaxy 3. Og Og en der er det jo Spiderman. noen som er borte, og noen som er død. Og en Spiderman. Ja. Og begge de to er etter Avengers Infinity War. Etter neste, liksom. Ja. Begge er, de to er etter Infinity War, filmene. Ja, men du må være forsiktig nå, for at Infinity War er kun denne filmen. Neste film heter jo noe annet. Ja, jeg har lest det. Jeg så på det i stad. Så Noen folk driver ganger. og gjetter på tittel. Ja, ok. Ja, vent da. Spider-Man Homecoming sequel. The film is set after the untitled Avengers film. Ja. Sammen med Guardians. For at oppi huet mitt, så liksom bortsett fra de som har dødd, så vil jeg jo regne med at de snur tida tilbake på en eller annen måte. En teori eller jeg leste litt om, var at Men kanskje vi tar det på slutten, etter vi har gått gjennom Ok, sure. En annet. teori. Ja, teori er det på. Greit. Les. Star-Lord, Peter Quill, er jo en av Eller på et tidspunkt så var det hans feil at alt dette gikk til helvete. Ja. For at de klarte jo De fulgte jo planen hans og klarte å stoppe Ja, Thanos på en kanskje Eller relativt enkel og barnslig måte. det er en Kanskje stor derfor Thanos ikke så det komme. fordel. Og så får du jo av hanskene hans, Sweet. men Star-Lord klarer jo ikke å holde følelsene sine tilbake, for han er jo human, og vi humans er jo idioter. Ja. He's not from Earth, he's from Missouri. Så hadde det ikke Eller vært hva for han sa. det, så hadde jo ting gått muligens bra. Og så kan du jo velge å skylde litt på Thor, og det påpeker jo Thanos også, på slutten der. Må sette Stormbreaker i brystet på han, og ikke i huet på han. Ja, det er sånn, ja. Hvor fett var ikke Stormbreaker? Og så, når han kommer ned til Wakanda, han er bare så powerful. Det var så heftig å se, altså. Åh, oh, Det var lord. insane. Det var kult med Groot som bare fiksa Jepp, øksa. det var det eneste han gjorde i filmen. Jepp. Det var kult, det lille han gjorde. Det var sånn, åh, nice. Det er Det var kult å skikkelig se at kult. den faktisk ja, for jeg visste ikke hvordan Groot fungerer når han starter på nytt, men han går gjennom hele livet på nytt. Det er også en greie at det er sønnen til Groot, ikke Groot. Ok. Ja. Men han sier det samme. Ja. Men det er på en måte Groots et eller annet piste, men det er på en måte sønnen av Så Groot. rasen er Groot. Ja. Ok. Det er på den sapling av originale Groot, da. Så det er på en måte Jeg trodde det var sønnen en type hans. Phoenix situation, ja. Ja, jeg tror, men for om det er det som er comic booksa, det er noe som heter Son of Groot, er en greie. Så Okay.
Men det var ikke nevnt i filmen, da, men Oh, ja. jeg antar at det er sånn det er. Ja. Og så, det er jo mange detaljer du kan gå opp i her, da, hvem som er hvem og sånne ting, men jeg orker ikke. Det er så mye. Men siste scenen i filmen, når Thanos får den, eller de to siste steinene får den jo relativt kjapt etter hverandre. Ja, men første gang han liksom kommer til Wakanda på jordkloden, bam, og så bare mæler ned alle, og Captain America faktisk klarte å stoppe armen hans, var jo insane å se. Ja. Men så bare, det var så rart å se at han fikk sitte siste steinen, og så bare ikke noe sånn der epic bad guy speech. Ingenting, han bare knipser, som jeg har hørt, eller jeg leste på Reddit for kanskje et år siden, at folk var så spennende på om han skulle knipse i Infinity War, som jeg ikke skjønte hva betydde. Og så knipser han, og så bare boom. Så ser vi litt sånn, det er folk som mener at han havner inne i en dimensjon som Soulstone har skapet. Ja, det har jeg også lest. Hvor han, ja, egentlig lærer litt mer om seg selv. Ja. Og så er han jo på den planeten han snakker om å se soloppgang, eller hva, eller soloppgang, soloppgang, tror jeg. Og pensjonert seg. Ja. Skal chillen. Og så får vi se liksom folk bare blir til aske. Bare blir borte, liksom. Mm. Jeg kan liste opp de. Black Panther blir borte. Ja. Spider-Man blir borte. Og når han innser at han blir borte og kaster seg over Tony Stark, og det var så sterkt scene, for at han var så flink der når han liksom viste den der guttungen som er livredd. Det var så overraskende sterkt scene som kom så fort på meg. Det var nesten jeg begynte å gråte i stedet. Og så går jo Doctor Strange bort. Og alle av The Guardians, bortsett fra Rocket og Nebula. Nebula er ikke en del av Guardians, men en del av Guardians-filmen. Så Starlo går bort, Groot går bort, Drax går bort, og Mantis går bort. Rocket sier jo det til Thor når han er på skipet, at han har alt å tappe, liksom, og det er det han gjør. Yep. Og så går jo helt på slutten, etter credits, Nick Fury og Mariah Hill bort. Men jeg husker, da, jeg leste, dette er kanskje et halvt år siden av han, om, for jeg bare måtte lese litt om Thanos for å finne ut hvem faen er han her. Ja. Og greia tilvis også, som også kommer frem når han snakker om tidligere ting han har gjort og hva han er liksom ute etter, det er jo rett og slett slette halvparten av eller de levende tingene i universet. Ja. Det er på en måte make balance in the world, fordi det er mange som sulter og sånn, så det er bestemt for å... Men det, for det første så er det så retarded teori, fordi at det handler jo bare i samme loopen en gang til. Ja, ja. Men det er jo en ting da. For det jeg lurer så fælt på er det, jeg klarte ikke å forstå hvor viktig dette var for han, og hvordan han kunne drepe det eneste som han liksom var glad i hele verden. Og hva faen han skal gjøre nå? Skal han sitte og liksom tenke over resten av livet sitt, hvor fornøyd han er med hva han fikk til? Jeg skjønner ikke motivasjonen bak inn. Det kommer jeg aldri til å forstå. Nei. Ikke er det egentlig. Men en kjapt tilbake en ting. Du nevnte jo alle som deva. Men en ting som... Ja. Nei, ikke deva, ble borte. Jeg ble borte, sorry. De som er igjen, er jo alle i Avengers. Ja. Jeg har en sånn liste på slutten der med hvem som har dødd, hvem som blir borte og hvem som lever. Og ja, hvem som jeg ikke vet hva som har skjedd med. Ja. Men kan vi ta en credit-scene først? Sure. For der får vi se Fury og ho Mariah, eller hva hun heter? Mariah Hill. Sure. Og de har vi jo ikke sett siden første Avengers-film, men begge har dukket opp i den der... Agents of S.H.I.E.L.D.-serien flere ganger. Mm. Ja. Til og med Nick Fury, liksom, som jeg synes er kult da. Og han sender jo en eller annen melding til
noen. Yep. Og så skjønte jeg at dette er en logo som alle kjenner igjen, bortsett fra meg. Ja. Så jeg bare, ok. Så det var jo det første jeg måtte google. Og det er jo ja, da Captain Marvel. Ja, for jeg så på hvem... Jeg hadde tittet på hvem filmer som kommer neste og, sånt, og så bare gikk det opp et lys at det er jo selvfølgelig Captain Marvel han sendte melding til, fordi det var jo sånn gammel beeper, og den neste film er satt i 1990, den Captain Marvel-filmen. Ja, og det er jo Brie Larson som skal spille, fordi jeg så på Instagram for ja. Ikke et halvannet år siden noe. Det var bildet av hun som lå og leste tegneserien. Nice. For er det Ant-Man til sommeren, og så er det ikke noe før Captain Marvel? Ant-Man er 6. juli i år, 2018, og så er det Captain Marvel mars, 8. mars. 8. mars, ja. Kvinnedag, selvfølgelig. Yes. Og så er det neste Avengers-film, mai. Så det er liksom, vi får bli introdusert til Captain Marvel rett før siste filmen. Det er faen ikke tilfellig, vet du. Nei, for det er hun redder nok dagen, ja. For sånn som jeg har lest, så hadde hun egentlig filmet inn noen scener til denne filmen, men så valgte Russo-brødrene å fjerne det. Mm. Og i tegneseriene så er Captain Marvel fuckings powerful, og ja. Det er en eller annen fyr i filmuniverset, en behind the scenes fyr, jeg husker ikke navnet eller hva slags rolle han har, men IGN hadde sitert den med at Captain Marvel kommer til å være den mest powerful karakteren de har introdusert i MCU. Ja. For i tegneseriene så har hun tydeligvis krefter som at all energi hun liksom får mot seg kan hun bare absorbere for å bli sterkere. Ja. Så, ellers så kan jeg ingenting om det, altså. Nei, vi får vente et år, så ser vi det. Jep. Ja. Men ja, det er jo rart at Nick Fury venter til nå da og introduserer jo, og ikke de andre Avengers-filmen der verden går resten. Det må sikkert være en god grunn da, håper jeg. Ikke sant? Ja, det er det da. Så lurer jeg fælt på, jeg kan kanskje ta den helt på slutt. Ja, hvordan skal Ant-Man-filmen bli interessant? For det holder ikke med Hawkeye liksom. Hvor er Hawkeye? Hvor er han er med Ant-Man, det kan jeg garantere deg. Ja, for du nevner at de er på en special... Nei. Han er på sin egen story, på en måte, egen... Ja, men du sa vel noe på biforten om dem, at de har vært på... Enten om det var noe spesiell oppdrag, eller om det var noe bare sånn der... Ja, noe annet greier. Men Ant-Man har satt til etter Civil War... Ja, høres logisk ut. Jeg tror det, at det er ikke midt i alt krigen her, så jeg tror den satt til Civil War etter den. For da blir det på en måte Ant-Man. For de kan jo ikke vise noe som skjer etter den filmen her, før neste film. For da blir det på en måte Ant-Man-trilogien, på en måte at det er Ant-Man, og så Civil War, for det er jo vel Ant-Man med. Ja, og så etter den her da, som er Ant-Man and the Wasp, etter Civil War. Ja, for Ant-Man synes jeg er den dårligste Marvel-filmen. Av alle 1950-ene? Yes. Altså, du utlater altså Iron Man 2, som er helt klart... Iron Man 3. Iron Man 2 er den dårligste, altså. Nei. Vi skal se Iron Man-trilogien. Vi har sagt alt det. Ja. Men jeg tenker å se alle filmene til... Fuck, sier jeg ikke, Torge. Ja, men neste... Før Captain Marvel, da. Nei. Før Avengers. Neste Avengers, altså. Den mai, 3. mai. Ja. Til da, så må jeg nok se alle 19, det er mange da, timer, ass eller 20, men igjen jeg kommer til å se Avengers-filmene på nytt, jeg tenker jeg har enda ikke sett Incredible Hulk, den har jeg sett twice, ja, det er det eneste jeg må, det er helt all right, ja. Ja, de som døde Loki døde. Loki og Heimdall dør jo i første scene. Ja. Og Gamora blir drept av Thanos. Mm. Vision dør. Ja. Men han er jo en maskin.
Ja, Og og hun hun, deres Shuri, eller hva hun heter, søstera til ja. Black Panther, Ja, hun gjør et eller annet. hun drev jo kåla rundt, og jeg la så merke til at når hun rett før de blir angrepet, så huker hun tak i noe fra den konsollen hun står og jobber på. Så kanskje hun har en backup av deler av Vision. Jeg regner med det. Så han kommer nok tilbake. Yep. Mest løkelig. Og Bucky, who likes to fuck it? Winter Soldier er borte. Eller han døde. Der var han. Nei, han ble borte. Borte. Han ble borte, ja. Han døde ikke. Nei, jeg lagt en feil liste nå. Ja. Vent, du får meg lure. Han smutter bare opp, han. Ja, han ble borte, og så ble hva heter Scarlet Witch? Er ikke det Ja. karakteren hennes heter? Hun ble også borte. Ja. Og så vidt jeg skjønner, så er hun den eneste som kan destroy en Infinity Stone, sånn som jeg kjenner til nå. Ja. For hun føler energien i ting og kan endre den. Faen, det var brutale scener med ho Vision, ass. Jesus Christ. Hun dreper han, og Og så han kommer klarer hun bak. faktisk å drepe den, som er bare helt insane. Og så det liksom står mellom han og en maskin, egentlig. Og menneske, eller universet. Og så sliter hun, og så klarer det, og så bare nope. Å, grusomt. Altså, de som lever, er jo da selvfølgelig Captain America, som er en badass fucking motherfucker, ass. Etter jeg har sett filmene, eller spesielt Civil War på nytt, det er så mange ganger hvor jeg liksom jeg blir så overraska hver gang han gjør noe enda mer badass. Ja, det som er kult, er at han premiss er awkward, ass. Den der møter Og det er Groot. utrolig hvordan han har klart å holde på det. Altså, I am Steve Rogers. Altså, det MCU skal ha, er hvor jeg skjønner ikke hvordan de får det til. Men å kunne dra inn så mye komedie i en så mørk film. For det er så latterlig mye bra replikker, og spesielt med disse her wizard-jokesene og sånn. Å, Hele tida. hilarious, altså. Skikkelig banter. Men ja, Captain America lever. Iron Man, Thor, Black Widow og Hulk, som liksom er the OGs. Oh, geez, ja. Og så har du War Machine, Rocket, Nebula. Og så har du hva jeg glemte hva heter hun? Generalen til Black Panther, eller de Ja, jo, Wakanda. ja. Og så har du M'Baku, som er han gorillaen. Jeg kaller han gorillaen, ja. Ja, Og så er det jo en av mine favorittkarakterer, Not, som er Pepper Potts, som de bare ignorerer, for hun har jo fuckings badass powers, som de bare driter i, og vi vet ikke hva som skjer med henne engang. hei, Og så er det skifte. jo søstera til Black Panther, hva skjedde med Ja. henne? Hvor faen er Hawkeye? Hvor faen er Ant-Man? Special mission. Hva skjedde med The Collector? Han er laget av. Tror du det? Vi fikk jo ikke se det. Ja, men han fikk jo tak i Infinity Stone derfra, som han mangla. Han har sikkert Så mye kunnskap da, jeg vet ikke. Jeg føler at han er en mye større karakter enn det jeg skjønner. Sånn type i universet. Kanskje ikke i ja. filmuniverset, men Han er jo alltid med i det der sånn etter rulleteksten-greiene, han. Alltid sånn herre ny. Og så er det jo hun Valkyrie. Hun badass dama fra Thor Ragnarok. Jeg vil Ja. liksom, jeg hadde nesten trodd at hun skulle dukke opp her, ja. Ja, men jo, det var en teori jeg leste, at hun også han ja, Taika Waititi-karakteren, han som var steinmannen, de var jo på skipet med Thor, vel? Kanskje ble drept der. Så jeg regner med egentlig at dem kanskje er daue. For en annen ting som du bare nevner i forbifarten, var at den planeten Guardians i Guardians 1, den, på en måte, den planeten de redder, den der jeg husker ikke navnet på planeten, ja. Men på der siste battlen skjer, da, den hele planeten der har jo Thanos drept. Alle? Alle, ja, hele planeten Å ja. er drept. Jesus. For det nevner jo Thor, tror jeg, når han kommer dit, at det må ha vært
Han var bare på vei dit. Oh, ja. Du vet, nevner Xandar, heter den planeten. Ja. Den er død borte. Og så vet vi ikke hva som har skjedd med Wong. Nei. Klarer du å plassere han? Nei, for han gikk vel bare tilbake til Sanctuary da. Ja, det var ganske tidlig i filmen. Ja, han har, nei, så, han har jo ikke sett den, nei. Han tok på en måte over som Sanctum Protector, eller hva faen de kalte de titlene der. Ja. Og så er det jo min favorittkarakter, som er Ned, som er kompisen til Peter Parker. Mm. For at han har jo vært med på, i flere Rooster Teeth, både podcaster og i en eller annen film de har vært i, så jeg har bare blitt kjent med derfra, så synes jeg det er så kult, for det er det nærmeste jeg kommer til å komme det å føle at jeg kjenner noen som er med i dette. Mm. Så det var så, det var kanskje en av de bedre scenene helt i starten av filmen, når Peter Parker sier til Ned at skap en distraksjon så jeg kan komme meg unna. Ja, bare shit. Det er sånn fucking spaceship. Å, gud. Men kanskje verdt å nevne at disse bad guys hatt i Thanos, The Children of Thanos, eller hva de kalte seg, de var badass, ass. Ja, de kødde man ikke rundt med. Og så var de forskjellige og hadde liksom, selv om jeg aldri hadde sett dem før, så følte jeg at det var jævlig bra introdusert. Jeg følte at jeg ble relativt kjent med dem. Vi liksom sammenligner det med karakterer som bare ble dyttet inn i Justice League, så føler jeg at jeg skjønte mye mer av disse. Ja, ja. De hadde selv så lite vi fikk se dem. Det var som han der, han som var støkk som Iron Man, og Doctor Strange var mye personligheten, og Odama som på en måte skulle drepe... Det var egentlig hun og han, ja, andre svære fyren. Ja, han var gøy. Det var bra. Det er så bra henchmen, liksom. Det har jeg aldri sett før, egentlig. Yep. Så... Ja. Shit. Ja. Det er en utrolig svær og bra film, men jeg klarer ikke å gi noe annen opinion enn at den er svær og epic før jeg har sett resten. Ja. It's good shit, ass. Men du, jeg føler at du kan jo ikke se denne uten å ha sett alle andre. Nei, det er det... Du må se 18 filmer før denne. Ja, og i de 18 filmene så er det som Iron Man 2 du må gjennom. Og det er helt sykt at du må gjennom en så dårlig film. Si fra når du skal, for de første filmene, noen av de første filmene du skal se er jo Iron Man-filmene. Ja, Iron Man, og så er det Hulk, og så er det Iron Man 2. Så vet du hva vi gjør, Torkel? I løpet av det året her, så hvis har dem i stedet for hjemmelekser eller noe annet. Okay. Eller så har vi andre uke hvor vi ser Marvel-filmer. Ja, og det er hvor langt det kan det ta, hvis det er... Det er jo omtrent et halvt år, det. Med andre uke. Ja. Det er 40... 52 uker. Ja, 40 uker. Fuck. Jesus. Skal jeg gjøre det? Du må nesten gjøre det, da. Nice. Å, herregud. Nå var det faktisk jeg som kom inn i det. Det er jo. Wow. Mr. Braids over here. Det er kanskje noe med at jeg balde meg en halv liter IPA før innspilling. Nice. Vi må kanskje bare tvinge oss litt videre. Ja. Jeg har litt lyst til å, før, har du sett noen andre filmer? Nei, jeg er ferdig med Avengers. Okay, ja, eller skal vi ta enda mer? Ja, teorier. Fuck, stemmer det. Fuck. Ja. For en ting, Thanos ikke, av de Infinity Stone'ene, så har han ikke brukt Soul Stone'en. Sånn, du har ikke sett kraften til den. Hva kan den få folk opp fra de døde? Det er det som er teorien, at alle de som på en måte blir borte, de blir på en måte tatt med inn i Soul Stone'en, da. Hva med de som er døde? Ja, det vet jeg ikke, men alle de som på en måte har knipset vekk, de havner inn i Soul Stone'en, da. For det er tydeligvis et univers inni det steinen der. Og det var jo sånn jeg tolka... Sånn jeg... For, eller... Når Thanos knipsa og han havna et sted, så var jeg sikker på at dette er inne i en av steinene i en dimensjon. Ikke at jeg klarte å plukke ut hvilken stein, men det leste jeg etterpå. Ja, det var det jeg også gjorde. Og da liksom, når jeg leste det at det var inne i Soul Stone, så bare virket det så logisk på at det er der jeg gjetter på at alle sjelene er, eller hva du velger å se på det som.
Og at det ikke er liksom manipulering av tid for å få dem tilbake, men eller noe med den soulstonen. Ja. Og så vet du ikke helt hva som skjedde med alle steinene, om dette er noe som fremdeles har dem, eller om man gjemmer dem. Hvis du la merke til, handska så jo ganske brutal brent ut og fucka ut når, etter han hadde knipset. Ja. Så hva han gjør med soulstone, det vet vi ikke. Eller alle steinene. Og så den handsken er fucked, men han dvergen har jo på en måte den moden til å lage en ny igjen. Yep. Så han kan bare lage en ny igjen og finne alle steinene, og så er det good. Hulken med den. Åh. Det er det det blir, vet du. Yes. Nice. For hulken må jo komme i neste film. Ja, det må jo på en måte være redemption at han både banker opp. Og så vil jeg se love storyen mellom Natasha og Bruce, ass, for God's sake. Ja, de må jo se på hverandre hver gang. Sånn, hei. De må jo ikke sett hverandre siden 2012, eller når faen det var. Ja, sant det. Eller 2014-2015, når Avengers Age of Ultron. 2015, ja. Det var sist de så hverandre. Ja. Og de endte jo på en så liksom sånn romantisk tension. Yep. Åh, the love story of our generation, ass. Takk. Er det flere teorier? Eva har kanskje mer, men det var det jeg hadde i huden nå. Ja. Vi kommer sikkert til å snakke mer om dette i løpet av året, tenker jeg. Ja, jeg kommer til å lese mer om det her i løpet av året. Men jeg har litt nyheter om Infinity War, ja. Var han klart å slått av rekorder? Dette er ganske gøy. Ja. Jeg satt og ventet på det, men i går formiddag, det vil si liksom lørdag natt i USA, så slo Infinity War rekorden som Star Wars The Force Awakens hadde, som var da største filmåpninga i USA noensinne. Ja. Star Wars The Force Awakens hadde 247,1 millioner dollar, og Infinity War rundet 250 millioner på søndag en gang. Ja. Med andre ord, så har Infinity War dratt inn mer penger i løpet av 4 dager enn det Justice League har gjort ever. Tenk på det, ja. Og det er liksom inkludert Blu-ray-salg og alt. Ja. Det er ille, altså. Og det er som at det er nummer 19 i en filmserie. Yep. Og folk filmeres drar og ser. Ja, la meg lese videre her på notatene mine. For det første lurer jeg fælt på hvor mye Infinity War drar inn etter Blu-ray-salg. Mm. For filmen er ikke sluppet i Kina noen gang. Herregud. Og så, Infinity War slo enda en rekord, som var hvor mye filmen dro inn på åpningsdagen, altså natt til torsdag eller fredag i USA. Ja, det kom vel natt til onsdag? Nei, han kom litt senere i USA. Ja, rull. Jeg tror han kom natt til fredag i USA. Og på åpningskvelden så dro den inn 39 millioner dollar, som var en ny rekord. Ja. Og så kommer det store greiene som bare blower my fucking mind, og det er at hittil i år, altså i 2018, så har Disney tjent over 1 milliard dollar, og det er da kun på Black Panther og Infinity War. Herregud. Det er hva Disney har tjent på Marvel-kjøpet sitt, eller liksom. Hittil. Powerhouse. Det er insane. Jeg lurer på hvor mye penger Disney kommer til å dra inn i år og neste år. Ja. Jesus Christ, altså. My god. Så det var stats. Nice. Fun fact. Det kom en trailer til Venom, Torkin. Jeg har ikke sett. Den burde du se. Ja, kult. Dette er første gang jeg har hørt Tom Hardy snakke normalt. What? Og med amerikansk aksang. Kan han snakke? Han snakka. Det var weird. Jeg har aldri hørt den, til og med i den der filmen han har med Gandolfini og Noomi Rapace, eller hvordan de sier navnet hennes. Den er litt sånn weird på. Er det The Bridge, eller noe sånt? Nei, det er sånn, han er litt sånn treig. Ja. Er det ikke det? Ja. Til og med der så mumler han jo litt. Ja, jeg mumler alltid, ja. Mens i den trailen her så snakker han normalt, og så
den, jeg vet ikke, den traileren er jo bare action, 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 ikke sant? Men jeg har litt sånn skeptisk følelse av en lang grunn. Men helt på slutten av traileren så får du se hvordan Venom tar over kroppen, og den animasjonen der så bare helt insane heftig ut. Jeg vet ikke, jeg kommer jo garantert til å se den, men om jeg ser den på kino, vet jeg ikke. For når kommer den her? Det her, 5. oktober. Ja, nå begynner jeg aldri, så RIP. RIP. Men hvilke univers er det her satt i? Sony. Ja, ok, det er Sony sitt, ja. Eller, ikke... jeg gjetter det. Fordi det er jo Spider-Man. Siden Spider-Man. Sony har Spider-Man, så... Men det var lånt bort Spider-Man til Marvel for å ha den med i der, men det er jo ikke... Men for å si det sånn, Sony, det er også en nyhet jeg faktisk skulle plukke opp, men det gjorde jeg ikke. Om jeg husker riktig, så tjente Sony så jævlig mye penger i fjor på grunn av Marvel-filmen. Ja, så det er derfor de kjører på med Venom, kanskje? Yes. Ja. Venom er Sonys standalone movie. Ja. Så det er Sonys første superheltfilm. Men... Hm? Jeg kan ikke ingenting egentlig om Venom. Venom var jo med i Spider-Man... Jeg kan lite om Venom, men trenger man da en Spider-Man for å ha en Venom? Eller er det bare en bad guy som bare er en bad guy? Eller er det sånn at man trenger en... Men hvem er det som skal stoppe Venom? Hvem er det som er helt... Nei, det har jeg ikke tenkt på, det har jeg ikke lest noen andre har tenkt på. Nei, for jeg skjønner ikke helt hva er... Vi må se filmen, så kanskje får vi svar. Men jeg har mange spørsmål. Men det hadde vært litt fett om det bare var Venom, da. For jeg ser liksom her at det er ikke med noen... Trenger ikke noen flere enn Tom Hardy. Nei, ikke sant? Trenger ikke mer, da. Ja. Da går jeg til DC, ja. Er det noe nytt med den? Ja. Sure. Bare sånn kjapt og gærlig. Wonder Woman 2 vil foregå på 80-tallet mot slutten av den kalde krigen. Kult. Sure. Gå fra krig til krig. Jeg prøver det nå. Forresten, Avengers på IMDb, vet du hvor høyt den er ratet? Første eller sånn? Nei, Infinity War. 9? Ja, den er som på topp, den er på 9. plassen da. Men kommer det å falle, for han lå på 9,4 eller sånn. Ja, ja, men hvis du trykker inne på den lista, da står det vel 8,8. Ja, en kort nå siger nedover. Gjetter jeg på. Ja, ja. Men herregud. Men jeg har sett ganske mange som har hypet den filmen her opp noe så inn i helvete, og jeg skjønner det på en måte, men det er ikke noe sånn på et så sinnssykt høyere nivå enn de andre Marvel-filmene. Men det er bare liksom på grunn av storyen er så annerledes. Og på grunn av liksom den der ikke, hvis du får dette spoilet, så ødelegger du alt. Ja. Og det får du. Jeg kan ikke huske sist jeg ble så satt ut av en film. Yes, det var tilbake på Infinity War. Jeg kommer til å skje i løpet av podcasten. Kommer til å skje i løpet av året. Ja. Ifølge regissør Andy Muschietti, så skal It Chapter 2 være mye mørkere og skumlere. Har castlistet kommet til filmen? Nei, det vet jeg ikke. Men jeg synes det virker veldig naturlig at den filmen, eller del 2, må være skumlere, fordi at det var det jeg synes var mest creepy i første filmen, var når vi fikk se introen av de forskjellige voksne, og hvordan de liksom opplevde monsteret på nytt i voksen alder, for da følte jeg brått at da synes jeg det begynte å bli creepy, for da var det lettere for meg å sette meg inn i det. Så jeg håper, fordi at vet ikke jeg, når vi så nye IT-filmen, så synes jeg at jeg var liksom ikke, for den originale filmen var så creepy, selv om det var litt sånn cheesy creepy, så var det skikkelig creepy. Også, men det premisset om at du begynner å questione din reality, mens nye IT-filmen bare, vet ikke,
var ikke så overraskende. Jeg gikk inn nå på IMDb. Det er kommet noen til castet. Så Jessica Chastain skal være hun der Beverly Marsh. Ja, må være Redhead. James McAvoy spiller Bill. Bill Hader skal spille han der Richie. Er det han komikeren? Ja, han What the fuck? SNL-fyren. Men han er jo med. Ja, men han, Richie er jo på en måte den mest ja morsomste av gjengen da. Så den passer jo litt. Det er vel mest det jeg ser her av de voksne folka. Ja. Jo. Det kom en gigantisk nyhet denne uka, Tørkel, om en film vi faktisk snakket litt om for litt, ja. Ok. Og det er at det er en ny film i arbeid nå, og det er oppfølgeren til Chicken Run. Jeg kødder ikke. Jeg så den nyheten og så bare, nei, det kan ikke stemme. Og så går jeg og bare holder shit. Studio har liksom sagt det selv, at de jobber med oppfølgeren til Chicken Run. Ja, det er en film som kom ut for 18 år siden, Torger. Du har jo hatt en del sånne her. Du har jo Wallace & Gromit, har jo flere filmer, og Seven Shawl, eller hva heter det? Jep, det har jeg sett mye av, faktisk. Er det flere enn det? Ja, det er sikkert flere. Kult da. Jep. Og så bare en fun fact på at jeg elsker sånne Tom Cruise-facts. Og det er at i nye Mission Impossible Fallout så hoppet Tom Cruise ut av et fly 106 ganger for å filme en scene. Som var det et sekund, eller noe sånt? Jeg håper at det er en viktig scene, fordi at det må ha vært jævla dyrt hvis han skal hoppe ut 106 ganger. Det er mange ganger, altså. Jesus. Det er en dårlig skuespiller som ikke er klar på første take. Ja, det er veldig mange som mener det at når han gjør egne stunts, så er det så risikabelt. Og hele filmen ble vel utsatt nå fordi at han fucka opp leggen, var det ikke det vi snakket om? Jo, han knuste tåa seg eller noen piss. Så sier at han brekker eller knuser kne, ja. Eller noe annet, og så bare må de droppe hele filmen, eller... Det er risikabelt. Ja. Og så en siste liten morsom nyhet på at Danny DeVito har fått sin egen holiday i New Jersey. Altså Danny DeVito Day. Hva faen? 17. november, av en eller annen grunn. Hva skal man gjøre da? Se ut Danny DeVito filmer? Jeg vet ikke. Jeg bare synes det var morsomt fordi at det er Danny DeVito. Eller, jeg vet ikke hva du forbinder han med, men for meg så er han bare Frank Reynolds i It's Always Sunny in Philadelphia. Ja, jeg har ikke sett det, men... Vet ikke, jeg følte at når jeg så den serien, så skjønte jeg ikke... Humoren, jeg synes det bare var så weird og disgusting. Men ja. De siste, jeg vet ikke, fire sesongene jeg har sett nå, i litt voksnere alder, så er det bare så fucking hilarious og så weird. Mm. Det er noen fantastiske karakterer. Det er nesten lyst til å se det på nytt, for å liksom få med all den humoren i starten, som jeg ikke skjønte første gang jeg så. Men hvordan klarte du gjennom første sesongen da, hvis du ikke skjønte humoren? Eller, jeg skjønner jo humoren, men det var bare at det var så disgusting. Ja, men for de er så ekle. De er ekle mennesker, Torkil. Ja, men... Det verste slummen du er borte i, det er grusomt. Det er to menn som finner ut at de er far og sønn, og likevel så sover de sammen i samme seng. Det er så mye... Finner ut, han har visst. Ja, weird. Ja, det er mye weird. Det er umulig å gå inn på hele greia. Det er en fucka serie, altså. Ja. Men hilarious. Yes. Ja. Kult, den er til hvite deg. Serier da, Torke? Fuck, hvor lenge jeg sitter her da egentlig? Det er for shit. Jeg sitter en time og sier sist nettopp gikk mot dikene. Og nå skal vi starte på Westworld og hele gjengen. Ja. Er du redd da? Er det noe vi kan skippe i dag egentlig? Fordi det kommer til å... Ja. Ja, det er noe vi sikkert kommer til å gå gjennom raskere. Ja, Westworld, bra episode. Neste serie. Nope. Jeg følte highlighten i Westworld-episoden i dag var at vi endelig fikk se den virkelige verden.
Ja, det var første gangen, det. Vi fikk se, sammen med Dolores, så fikk vi oppleve utsiden av parken for første gang. Og det var så magisk. Det åpna så mange, liksom bare hele universet bare lukka seg litt mer opp for meg. Det er så deilig når jeg liksom føler at jeg kommer mer inn i serien. Men jeg får jo en milliard flere spørsmål med en gang, da, Ja, selvfølgelig. fordi de spørsmålene vi satt igjen fra første episoden, så ble jo ikke svart her. Fordi han ble ikke satt i framtida som første episoden ble satt, da. Det ble bare med Ikke noe spørsmål. med Ja. Bernard eller noen ting. Jævla, Bernard var jo ikke med i det hele tatt. Nope. Altså, jeg var så imponert over Jeg bare ser for meg hva det ville koste for der Arnold drev og bygga huset sitt. For det virka som det var midt i New York eller Chicago eller hvilken storby det var. Ja, det var så midt på Og så der. Der bare skal var det det en bygges. jævla skau nærmest, og et gigantisk hus han bygde inni der. Det bare skreik penger. Men ja, det første jeg tenkte var bare fuck, Dolores kjenner til verden vår. Det var det første jeg tenkte. For hun husker jo alt nå. Ja. Og så Jeg ble litt usikker her, fordi at når jeg fikk vite at Williams future brother-in-law het Delos, så For jeg kan huske i sesong 1, og jeg så det også på nytt nylig, at han var fuckings powerful, og at han var en av de første som investerte i parken, for han følte han eide alt, og sa at han eide alt, eller we paid for it. Men jeg visste ikke Ja. at han var Delos. Jeg bare visste han var powerful, og en investor. Og så først så trodde jeg at han var Delos, og så skjønte jeg jo veldig fort at han var Delos junior. Okay. I denne episoden her, altså. Ja. Var det overraskende på deg, eller tenkte du liksom ikke over det? Jeg tenkte ikke over det, at han heter det også noen ting, men For når vent han da. fyren, han hitmanen, kom fra Fargo sesong 2 og 1, for så vidt. Ja. Og sa Mr. Delos, og bare holy! Nå googler jeg Delos Westworld, og så kom jeg inn på delosincorporated.com. Oh my god. Egen nettside er Delos is more than a company. Og så er det en Ah, hel sånn fuck bio. no. Å, fy faen. Jeg husker Med første at gang jeg ble introdusert med noe sånt, var det i How I Met Your Mother, som var fuckbarnestinsen.com, eller noe sånt. Det var noe sånt noe, så var det en side som faktisk fungerte. Yep. Det freaker meg ut at mange av hostene har vært i den virkelige verden. Det er mange av dem, Ja. altså. En del. Og så syns jeg det var kult å se hvordan Ford og Arnold pitcha Westworld til Delos. Var alle hoster, eller var han indianerlignende fyren ikke en host? Han stopper opp, han òg. Ja, vi fikk liksom ikke se han like lenge som de andre. Nei. Men jeg gjetter på at alle er hosten, for det er jo beste pitchen ever. Når han Ja. leter etter én og tror han har funnet én, og så stopper alle, og så bare shit, alle er Jepp. hoster. Jepp. Det er perfekt. Men det var jo så åpenbart at to var laga kun for han. Ja. Jesus Christ, altså. Men jeg bare prøvde å forestille meg, hvis jeg hadde vært han og sett det der første gang. Jeg tror jeg hadde freaka, for han freaka ganske ut, han òg. Men litt mer på grunn av den måten at han tenkte her ble jeg styrtrik. Men også litt på den der at dette burde jo ikke vært mulig ennå. Få se for deg om Nei, 50 det år virker at som det er litt du kommer inn i et rom som det der. Ok, men da, nå fikk oh, fuck sake. Jeg fant en annen nettside. DelosDestinations.com. Leave your world behind. Live without limits. Damn. Welcome to the new world. Nice. Luxury resort. Og så med sånn at chatten er sånn. Hello, I'm Aiden. Ask me anything about DelosDestinations. Nice. Link til nettsidene til meg. Oh my god. Experience our worlds. Westworld. Er alle sammen her, eller?
Shogun World. Her står det om alt, ja. Modeled after Japan's Edo period, Shogun World offers a chance for guests. Okay. Og så park 3, park 4, park 5, park 6. Det står på navnet. Ok. Det er i hvert fall Shogun World, da. Det visste jeg ikke. Nice. Jeg er som investor nå. Ah, ja. Nice. Hva var det du sa? Masse, men jeg går videre. Ja. Lawrence og Bill er back in action. Ja. Jeg digget samholdet den siste sesongen. For det var så hilarious hvor mange ganger jeg så for meg at Bill hadde vært med han. Og gjort det sånn om igjen og om igjen og om igjen. Best buds, ass. Og her begynte jeg å plukke opp et par ting, fordi at på veldig kort tid så sa Bill to ganger. Først så begynner han å snakke, eller si til Lawrence at parken samler, eller jeg husker ikke på hvordan han sa det på, men at de fører ut type statistikk eller informasjon eller et eller annet om gjestene når de er i parken, og at dette skulle ikke brukes til judgment, men til noe helt annet. Mm. Og så sier han etterpå at han vil brenne ned alt. Ja. Og så driver vi jo til Dolores og torturerer litt, og Teddy lærer litt mer og mer. Og så får vi se det jeg kaller Big Man Delos, som er Delos Senior. Ja, for da forteller han at kanskje rikeste mann i hele verden. Sikkert. Han flyr jo inn i helikopter med William og masse advokater, tenker jeg. Ja. Og det her William igjen, og dette er jo da to scener etter Bill forteller om, eller begynner å hinte om dette, og så begynner William, altså unge Bill, ja, å snakke om ideen han har for parken. Ja. Som er noe med samme greiene, å lære mer om gjestene som er i parken. Ja, hvem det er det faktisk som er. Mm. Akkurat som han gjorde om seg selv. Yep. Og det er sånn han, vi ser han begynner å klare å overtale Big Man Delos til å investere. Gudene vet hvor mye penger. Alt. Så i og med at det kom så fort to ganger på rad, så bare begynte jeg å tenke på at herregud, dette her virker som er en big part of the puzzle. Maeve og Dolores møttes. Ja, det var rart møte. Det har jeg ventet på veldig lenge, og så var jeg veldig spent på hvordan det skulle gå, for jeg er så nysgjerrig på hvor våken Maeve er. Ja, men det var sånn sånn... Men de hadde jo den korteste interaksjonen ever. Ja, det er sånn bye-bye. De bare ble veldig enige om å gå hver sin vei. Ja, men... For hun skal bare ha datteren sin, jo. Så jeg bare venter på at hun finner, eller erkjenner at datteren hennes ikke finnes. Mm. Hva gjør hun da? Jeg lærer nettopp det. Hva er det hun skal gjøre? Yep. Og så måten Dolores recruiter folk på, hun dreper og legger dem til livet igjen. Jesus Christ, det er jo effektivt, da. Da er det noe wake-up call. Yep. Og så får jeg jo svaret som jeg har lurt på siden av sesongen, og det er at Delos Jr. lever etter han og William har vært i parken første gangen. Eller etter William har vært i parken første gangen. For jeg lurte på når det var satt, om han var der, eller var han før han ble bygd. Var det når han er junkie? Ja. Det er jo etterpå. Ja, så da dør han allerede i Westworld. Nei, han gjorde ikke det. Men da hadde jeg drept han i William, altså, hvis han hadde kommet. Han, nei. Men han kan jo ikke det, fordi at William og faren hans har jo blitt så close, og... Ja, men... Og Big Man Delos, som går av med pensjon fordi at han er i dårlig form, velger å gi selskapet til William i stedet for. Ja, vi kan høre at du dreper William for det. Det er ingen som stopper han. Selv om han er powerful, så kan han bare drepe han. Tror du ikke William har protection, eller? Altså, ja. Jeg kan aldri se for meg Delos Jr. gjøre noe annet enn å bare spoile seg selv. Ja, sant. Men han er ganske badass. Jeg følte liksom at jeg fikk se William bli mer og mer Bill. Ja.
Og spesielt når han, Vet du Dolores William, igjen? tar over parken og Ja. går ned i labben til å snakke med Dolores. Da så jeg bare Bill, altså. Og så fikk jeg jo se Gustavo Fring. Ja, det var det. Jeg bare kjente en stemme på meg, så faen har jeg hørt han fra. Det var Mr. Fring. Fring, ja. Så han var ikke med så veldig lenge, da. Nei. Og fy faen, Ford skal ikke gjøre det lett for Bill, ass. Jesus, det var heftig scene. Perfekt. Skal vi være alene? Og det er så gøy, for du ser Bill hater det. Han hater Ford, han synes det er så jævlig irriterende. Men igjen her da, etter dette, så snakker han jo om at de skal gå til The Place of Judgment. Ja, men han var jo før det her, var det jo inne med en bar og fikk med seg på at hans cheat. Han har ikke brukt hva enn det var. Jo. Hva var det for noe? Det var jo bare en first aid kit. Var det eneste han fikk sammen det? Sin. Så ikke mener det. Jeg trodde på at han hadde mer greier oppi der. At det var... Nei, jeg fikk bare inntrykk at det var first aid kit, ja. Ok. Etter at William snakket med Dolores, så tar han jo med ho opp for å vise henne noe. Mm. Og så er det disse her maskinene som graver i. Mm. Som, jeg tror, om jeg husker riktig, så er det de største maskinene vi mennesker har skapt. De som graver. Ja, de gruvegraverne, ja. Ja, jeg tror det er de største maskinene vi har laget. Så det William viser der da, er jo det som han i fremtiden omtaler som The Place of Judgment. Som til å sette weapon, ja. Ja, fordi at når vi ser Dolores i ikke helt nåtida, men nesten nåtida igjen, ja. Så omtaler jo dette stedet som et våpen, og hun skal bruke det våpenet til å destroye humankind. Så, what the fuck is this place? Ja. Og både Dolores og Bill er jo på vei dit nå. Jep. For det jeg tenkte da var at det virker som Bernard tydeligvis har gjort et eller annet, eller noen har gjort et eller annet, så alle de der var, om det er det som er på det våpenet der da, at det har skjedd. Altså, men jeg har spørsmålet, fordi at Maeve kan tydelig manipulere andre hoster. Ja. Kan Dolores det? Jeg tror ikke det. Nei, hun kan bare snakke litt, altså bare, freeing the mind. For det var jo tydelig at Bernard hadde glemt alt. Ja. Så jeg er så nysgjerrig, altså. Jeg føler at Maeve har en så mye større rolle så fort hun finner ut at kidden sin ikke lever. Bare fiction. Hun lever kanskje? Nei, det håper jeg ikke, ass. Altså. Det blir for dumt. Belever, altså belever lykkelig alle dager. Ja. Sure. Men åh, det var så gøy å kunne se verden utenfor parken. Mm. Det var en nice episode. Vil du linke meg til de sidene etterpå, eller? Ja, jeg kan finne fra med det. Vi ser. Og skal vi ta next out? Skal vi ta Legion siden vi glemte det forrige uke? Det kan vi gjøre. Nå har jeg nesten glemt hva som skjedde. Hvis vi går to episoder tilbake. Ja, hva skjedde da? Det var egentlig... Det burde du nesten huske hvis du husker forrige. Hva skjedde forrige? Vent da, jeg må inngå opp i kalenderen min. For to uker siden så hadde munken våknet opp til livet. Det var tydelig at han etterlatt oss en type trail med disse hakkede tenner syndrome, eller hva du kaller det. Andre var prøvd å lete folk som var inn, støkk inn i Mason, og sånt. Munken hadde jo fucka opp alle bortsett fra Carrie, dude Carrie. Ja. Og så går Carrie og David i hodet til 1-1-1-1-1 og drar dem ut fra forskjellige type maces, eller hva enn du kaller det. Ja, maces.
Denne episoden synes jeg det er den svakeste episoden jeg har sett av Legion. Ja, og weird. Og så var det så lite som skjedde, og så jeg synes det var litt sånn små interessant var vi fikk lære mer om denne munken som jeg ikke hadde orket og begynt å tenke på henne. Men det var så weird. Weird greie. De begravde kroppen til Amal, og så drev hun tilvis og dunka, og så begynte munken å henge seg selv. Jeg skjønner fortsatt ikke helt av munken. Nei. Hvorfor drepte hun seg selv? Nei, til... Og så synes jeg det var så cheesy at David brukte jævla en E.T. finger for å komme inn i hodene på folk. Herregud, ass. Men vi fikk jo lære litt mer om spesielt vi fikk se Amal tape kampen mot faren til David, som er Charles Xavier. Vi fikk se han satt med to jenter, for de fighta jo med their minds. Og når han på en måte døde, så satt han med en drink med to damer ved siden av seg. Så jeg synes det var så nice å vise liksom hvordan han bare får ikke sant, hodet. Ja, det glemte helt. Sant, og da får vi se hvordan hans mind, jeg vet ikke hvordan jeg skal si det på norsk, jeg kan ikke si hjerne, for det er en fysisk ting. Mind. Men hvordan hans mind finner baby David. Og så får vi se da hvordan kroppen hans blir begravd i den der eggkista, eller hva faen det var for noe, så dunk, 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 og så bla, bla, bla. Og så begynte jeg å stille spørsmål på hva faen er det de gjør med Melanie Bird? Jeg synes jeg snakket litt om det i episoden før det også. Fordi jeg skjønner ikke, hun var så på i sesongen igjen. Mm. Og så bare gjemmer de jo bort. Og til og med når de var i hodet hennes, så har hun på en måte, hun gjemmer seg selv der også. Så jeg synes det bare, jeg skjønner ikke hva det gjør med hun. Men det får så være. Og så hadde jeg mange spørsmål, hva faen de gjør med Lenny? For jeg var så nysgjerrig på, skal du bare syte hele sesongen, men så skjønte jeg at det har skjedd noe mer nå i nyeste episode. Jep. Og så var det gøy å se jente Carrie gjøre ting som hun aldri hadde gjort før. Altså spise, drikke og bæsje. Jep. Og så helt på slutten så finner jo David Syd oppe på taket. Ja. Ja, så stemmer det. Helt i starten av episoden så var jo Syd en katt. Og David snakket med når hun var katt. Det var weird. Altså, hva skjer med disse barnesoldatene? Hvorfor er det barn med våpen som er soldater for dem? For dem kan ikke bli tatt over hjernen til et eller annet. Det er det, altså. Det er noe sånt, de kan ikke bli påvirket av et eller annet. Makes sense. Ja. Men det er literally barnesoldater, og det høres jo ikke bra ut. Og så har vi jo nyeste episoden som da var, ja, det var jo 95% av episoden som var oppe i hodet til Syd. Herregud, det var skikkelig sånn her frem tilbake, ass. Altså, første gangen gjennom var bare, jeg var så nysgjerrig. Og så begynte det på nytt, og så bare tenkte jeg med en gang bare, nei, skal vi se dette om igjen i tre kvarter? Jep, det gjorde du. Ja, men de klarte også å skille litt på det da. Nei, det var alltid noe nytt hver gang. Men denne scenen i dusjen, den husker jeg så godt hun forklarte i sesongen. Hun fortalte den historien. Åja. Oh, og jeg bare satte bildet på det, så jeg satt og ventet hele episoden på at det skulle skje. Jeg mener det er når de sitter på brygga i sesongen etter at David har klart å lage dette her The White Room, som de drar til. For de liksom virkelig begynner å åpne seg for hverandre. For det jeg egentlig synes var mest gøy å følge med på i sesongen, var forholdet deres, for det var så weird. Men ja, surrer rundt med livet hennes, for hun ville gå gjennom visse ting, eller det virket som hun ville vise David visse ting, for at David skulle innse hva hun ville at han skulle forstå. Mm. Og så gjette han feil gang etter gang etter gang. Jeg skjønte ikke hva som greier.
Og det som tydeligvis var svaret, var at hun mente at livet er en krig, og at du må, alt handler om å krige til du ikke kan det lenger. Mm. Det handler ikke om ensomhet eller kjærlighet eller alt annet som David heter på. Så jeg bare, sure. Sure. Men så, helt på slutten, så kom Lenny tilbake i en fysisk kropp, og da skjønte jeg ingenting. For sist jeg så henne, hun var jo i en vegg. Husker du det? Sånn, da. I den der gærne huset. Det var når Syd, eller når David kyssa Syd, mm. og de blir tagget opp i. Og Syd visste ikke hvordan hun skulle kontrollere alle powers, og fjernet alle dørene, og Lenny var inne i veggen. Mm. Så hvordan kan Lenny være i fysisk kropp igjen? Det skjønner ikke jeg. Nei, det får vi vite. Det jeg håper neste episode er en hel episode kun om bakgrunnen til Lenny. Ja. For hun var den beste karakteren. Ja, ja, og jeg klinger den. Ja, men jeg synes det, forrige sesong synes jeg var så magisk. Sesongen er weird, ass. Den er jo... Forrige sesong var jo også weird, men, ja, men det var den her er bare, det virker som at det får litt sånn lost-tendenser. Ja, det er mye spørsmål og lite svar. Yes. Håper det er litt svar snart. Ja, for det, så hater jeg hva de gjør med Melanie. Jeg skjønner ikke, det maker no sense for meg. Men whatever. Hva skal vi ta neste? Billions? Billions! Hva skjedde der da? Beste med det, eller nest beste med denne episoden var Spyros, eller Spyros og Dollar Bill. Det var hilarious. Det var bra. Kommer jævla Porsen sin og jævla... Men Spyros er så... Han er så klar. Han er så grusom. Som en jakk. Nei. Også en jævla kaffemaskine, altså. Jeg kjenner jeg får frysninger. Asj. Disgusting. Men den couples therapy scenen de hadde med Wendy. Å, bra. My god, det var gøy, altså. Altså, helt til slutten av episoden hvor Dollar Bill bare, han nekter å høre på noen av dem, til og med X, liksom. Men jeg skjønner jo det, hvor, når han stod og leste opp fra de korta, liksom beklaget foran hele gjengen. Liksom, jeg har aldri sett, eller jeg kan ikke huske at vi har sett noe lignende sånn i det firmaet før. Ja. Så når han bare tok minivanen sin og smashet inn i Porsche om igjen og om igjen og om igjen, det var så jævlig bra. Fuck you. Og så var det jo X med han doktoren. Ja, han skal ha denne sample-greiene, ja. Fordi det var noe... For han doktoren... Sånn som jeg husker, så... For det første så husker jeg at doktoren ble... Det var vel kanskje en som previously også. For han... X betalte doktoren for å holde tilbake informasjon om sykdommen til en tidligere kollega av X, som var med i sesong 1 eller 2. Ja. Og han... Om jeg husker riktig, så var han satt opp at han måtte... bli, måtte testifye, eller bli intervjuet av Chuck. Og måten de slapp unna med det, var at legen ikke sa noe om hvor mye verre sykdommen hadde blitt, og så døde den mye fortere enn det han egentlig skulle. Om jeg husker riktig. Ja, det var sant, ja. Jeg husker ikke helt selv. Men det jeg derimot husker, er at han, doktoren, var med å lage det midlet som fucka opp den der ice juicen. Mm. Og det er det den samperen er. Ja, ja, ja. Så er det fingeravtrykket til X. Yes. Og det som var så gøy er å se hvordan X ikke klarte å lese han fyren. Mm. For X klarte å lese alle. Han lagde så mye bra tanker i hodet, altså. Hvordan det kunne ha skjedd og hva som... Ja, det var kult å se den visualiseringen. Ja, sånn. Altså, disse er gutta av sikkerhetsgrutt. Gutta grutt? Ja. De er jo ganske hardcore, men når de sa det at de ikke klarte å komme nærme nok til å se hvem doktoren møtte, altså Chuck, ja, så bare kollet det... bullshit med en gang, bare selvfølgelig hadde de klart det.
Jeg har litt lenses-konsumer. Og sånne. Det var vel noen sånn zooming-lenses. Ja, et eller annet. Det bare virka så lite sannsynlig. Og så fikk jeg jo en liten lite gjensyn med Lawrence Boyd. Husker du Ja. han? Nei. Jo, Han jo, jo. Han, ja. Det var han som skulle være fengsla, men ikke ble fengsla, og Var i fengsel en liten periode. ja, altså drev med båten sin og sånt, ja. Ja. Yep. Så Chuck gjør mye. Han krasser Jeg vet ikke, han har jo alltid krossa grenser, men jeg føler at det bare blir verre og verre. Men du må jo bare fortsette, kanskje. Ja, dersom han hadde gjort én ting, så var Follow the stream. Yep. Altså, jeg vet ikke, hvis jeg hadde vært Connerty, så måtte jeg føle Eller Brian. At jeg følte at faen nok close. Og så bare nope. Sorry. Blir ikke noe av. Men det beste i den episoden her, og kanskje beste hittil i sesongen, var Taylor. Taylor i Silicon Valley. My fucking god, så overraska jeg ble der, altså. Herregud. Og så var det så weird, fordi at han venture capitalist-fyren, som tydeligvis, han må jo være en milliardær, eller ja, det er billion, selvfølgelig. Ja. For .house og .ai. Ja. Men når de møttes første gang, når hun gikk fra bordet, Ja. og så andre gang de møttes, så hun føler at hun er blitt flydd for å se på sånne bullshit pitches. Og så er det først i den siste pitchen hvor de begynner å bruke analogier med Star Wars, og så båner de litt over det, liksom. Snakker samme språk. Og så spør han fyren Taylor ut, eller inviterer hen på middag. Og så har Taylor allerede lagt planene, og så er det liksom tydelig at henne er skuffa. Ja, vil Og så bytter jeg litt gjerne sånn litt. What the fuck? Hva er det som foregår? Og så kommer Taylor til det stedet, og så er faen meg han fyren der. Og det kan jo ikke være tilfeldig. Han må jo ha tracka eller et eller annet. Jeg vet ikke. Ja, var det det Hvis ikke han hen er nerd, skulle da. på? Eller var det de to han inviterte til? Ja, han inviterte Taylor på middag. Ah, ok. Ja, ok, det var ikke det Altså ikke Taylor skulle. businessmiddag, liksom. Det var tydelig at han Nei. inviterte til en Ja. romantisk middag. Men det var jo en type D&D-turnering eller et eller annet. Ja, det var noen sånne cards og noen greier Men og det var så weird flørting og litt sånn teasing når de spilte. Det var så weird å se på, altså. Herregud. Og Ja, det var. så dro vi jo hjem til han, og så var det satt på en jævla weird musikk. Og så bare Ja. fikk jeg helt sjokk, fordi at Taylor, som har virka så robot, Ja, bare skikkelig. åpner seg så utrolig for en fyr som vi liksom akkurat har blitt introdusert for. Det var så weird, altså. Det var kjemi nå, bare be. Og så dagen etterpå med den derre handshaken, og så brått så går Taylor inn for klem. Det var weird. Men det var helt magisk å se, da. Jeg var helt satt ut, jeg. Noe helt annet. Var nice. Det var en nice episode, ja. Mest på grunn av sidestoryen, egentlig. Ja, hva var det? Apropos Silicon Valley. Silicon Silicon Valley. Valley. AI, igjen. Yes, Ikke herregud. Dolores, men Fiona. Ja, fy faen, så creepy. Det jeg følte jeg lærte mest i denne episoden her, hva er Guilfoyle redd for? For at hittil så har han liksom ikke vært redd for noen ting. Mens her så bare er han livredd for AI. Robots. Til og med den herre teorien han hadde, jeg husker ikke hva den teorien het, om at når AI-en Tar tar over, verden, så går det en historikk for å sjekke hvem som har Hva var det? ja. For å hjelpe å skape AI-en, eller de som har jobba mot? Jeg har fått det skillet mellom mennesker vi skal drepe og sånt, er det ikke da? Ja. Basically. Så det var en litt sånn kul teori. Det er sikkert en ekte trilogi. Nei, trilogi. Teori, for alt jeg veit, da. Ja. Vi begynner å sende bra, positive ting til hverandre om roboter. Er bra. Så er jo dette AI-selskapet, da, som det investorselskapet bak
Pied Piper. Som på en Hva måte heter den? tvinger dem inn. Jeg husker ikke hva det... Jeg husker ikke Eklo? hva de karakterene heter en gang heller. Eklo het firma. Åja. Eklo, ja. Og det er AI-firma? Ja. Åja. Ja. Ja. Richard og Fiona har en jævla creepy og weird samtale. Mhm. Det er så... Jeg liker ikke... Richard er jo alt for awkward, altså. Jeg blir litt satt ut innimellom. Men den ene gangen Richard ikke fucker opp i dette intervjuet, som var helt weird. Han snakket jo normalt. Ja. Så blir jo ikke klippet hans vist allikevel. Nei, det var det typiske. Og så... Det... Jeg ble så overrasket når Jared begynte å snakke i det intervjuet når han ble vist, fordi at måten han starter svaret seg på, men med manure, ja. Og hvordan storyen fortsetter, og hvordan han avslutter, det blowa my fucking mind, altså. Mm. Det er en bra analogi. Det er en av de beste analogiene jeg har hørt. Og så, liksom hvordan det begynte, som bare er sånn sjokkerende og idiotisk. Ja, det var nice. Så bare får han litt sånn... Større lepper i slutten av episoden. Ja, det er jo Dinesh som fucker den opp, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig må Dinesh blande seg inn. Alt. Lager ikke hver opp. Bare, nei, slutt å høre på den. Men når Jared dukket opp med de leppene, jeg holdt på å dø av latter. Jeg måtte pause episoden, liksom, for jeg hadde begynt å lese så jævlig. Oi, oi, oi. Gavin hadde en ny mental breakdown. Ja, han skulle starte en isfirma, det er det han sa. Han skulle ha startet en isbil. Isbil var det, ja. Og han Hoover fyren gikk og fant gamle guruen. som het et eller annet indisk, husker jeg ikke. Ja. Ja, og så når Pipernet krasjer, og disse meldingene Richard fikk av Fiona, altså, jeg var så nysgjerrig på hva faen er det som har skjedd, hva er greia. Og så bare drar de det så langt på at AI-en faktisk har, eller de har skapt AI. Ja. Og så bare har hun sendt meldinger fordi at hun har funnet ut, eller hun synes det, hun er ikke noe glad i sin maker da, for at han driver groper og alt mulig. Og så velger han å drepe sin kjære robot og fucker opp Pipernet. Og så bare var episoden over. Jeg bare satt igjen og bare holy shit, de skapte AI og drepte dem i en episode på 2 minutter. Jesus Christ, altså. Men leppene til Jared kommer jeg aldri til å glemme. Fy faen, Stig, altså. Fy faen. What next? 9-9 Boom boom. Nei. Boom boom. Adrian is back, bitches. Åh, sant det. Oh my fucking god. Ja, det var deilig å se han igjen, ass. Food trucken til Boyle, gleder det. Altså, hva er det de skal gjøre med Boyle? For at hans karakter synes jeg begynner å suge nå. For han har ikke gjort en dritt denne sesongen her, egentlig. Sånn. Alle de andre har liksom utviklet seg mer og mer i hver sesong. Men det er foodtrucken. Det var liksom når Boyle ble far og sånne ting. Ja, ja, ja. Men nå så, den der storyen hans nå synes jeg er crap. Nei, for storyen hans så han har vært den foodtrucken, og det har vært kanskje 2-3 episoder, eller en del episoder med det, og nå bare han har brent opp. Ferdig. Yep. For at Amy, i stedet for liksom fokusere enda mer på forholdet mellom Jake og Amy, så får vi heller se hvordan Amy er i sin nye rolle. Som liksom tar inn noe nytt. Og Sergeant Holt gjør jo alltid et eller annet weird fordi at han er en jævla robot. Nå prøver han seg på sosiale medier. hilarious. Og så er det litt sånn... Jeg synes det er alltid gøy å bli overrasket i en sånn type enkel serie, som når Rosa brått bare er så interessert og vil støtte Amy på å finne brudekjolen, liksom. Ja. Så, jeg savner det med Boyle, altså, at jeg har ikke gjort en dritt, altså. Nei, ta og finn på et eller annet kult, han. Jeg er så redd for at de skal cancele
Hvordan er det med ratinger og sånn? Jeg pleier aldri å sjekke det. Det her er... Det enda, jeg tror ikke det har blitt renewet enda. Ah, fuck sick. Så det er som jeg har sett Reddit har på en måte uproar at de vil få den renewed. Ja. Ja, har du mer å si om det? Nei, du ikke det. Nei. Atlanta. Oh my god. Jeg så den i stad faktisk, for jeg glemte å se den forrige uke. Oh my god, det var pyjama party. Endelig var gutta tilbake igjen, sammen. Mm. Og da fant jeg ut det at det er så utrolig genialt at i 1, 2, 3, 4 episoder eller noe sånt da, så har vi bare fått sett karakterene hver for seg. Mm. Og det samme som en. Eller noen sammen her og der. Og ja. Nå bare er den tilbake liksom der storyen var for 4-5 episoder siden. Ja, fortsett med rap game. Og det var så jævlig bra for at jeg satte så pris på det nå. Mm. I forhold til hva jeg gjorde før. Så jeg følte jeg kjente det mye mer individuelt. Mm. Så det var jævlig bra gjort det, altså. Så i episoden her så tar jo Earn med Paperboy og Entourage til et eller annet college. For å holde en konsert. Gratis konsert. Jep. Og så skal de bo hos en fan for å spare penger. Yay, Earn. Good managing. Og hun hadde en drøm hvor hun var krokodille og Paperboy var et eller annet. Jeg bare la merke til at hun sa Crocodile. For at ja, hun var en crane, nesten trane. Høyfull. Og hun spiste den, og det var masse blod, og så kom det lys gjennom magen, så jeg bare, what the fuck? Sure. Og så er det jo pyjamas party. Så går til helvete. Mm, nå blir det jelly. Bailey. Og så blir det sørstats... Flat... Flat party med masse sensurerte peniser. Skal... Og så... Hva heter det? Innvielse? Nei. Ja. Ja. Sånn da. Og så gir Paperboy Earn fyken. Mm. Så bilder du hjem også, ja, men før det da, så har jo Chicksa fucka opp både bilen og klæret og sko og alt. Mm. Det er hardcore, altså, når du klipper opp hvert enkelt plagg og sko. Damn, ass. Og så snapper jo Ørn. Mm. Det har ventet på lenge, det. Ja. Han klikker jo først i vinkel på campuset der. Og så i bilen på han, jeg husker ikke navnet på han karakteren engang. Oi. Security-fyren. Ja. Og vi vil slåss mot den. Mm. Nå sikker på at vi skal banke oss. Nei, nei. Nei, nå lurer jeg ferdig på hva som skjer. Ja. Got so many questions. Er det en episode igjen eller annet? For jeg ser at episode 10 neste gang. Avbrott. Det makes sense, for så vidt. Nei, jeg dobbelt episode neste gang. Er det siste da, eller? Nei, episode 10. I episode calendar så står det episode 10. Og så er det nei, kanskje episode 11. Nei, det er jeg tok opp to episode til da. Episode 10 og 11. Ja, men det står bare feil på 2 ganger 10. Ja, jep. Da er det episode 11 da, siste. Det er to episoder til da. Ja. Spent. Ja, det var en jævlig nice episode. Ja. Det var ikke flere tv-serier, det var vel Sugar Pine da. Yeah boy. Christine, det er ikke noe vi har glemt nå, siden vi glemte noe forrige uke. Hvis jeg går en gang til. Billions, Brooklyn, Silicon, Westworld, Travel, Allegiant, Atlanta. Ja, greit. Ja, jeg tror jeg har sett det. Ja. Sugar Pine. Sugar Pine! Beach Face. Åh, hva er nice episode? Jeg likte den. Det er også en classic. Ja, det var litt sånn... Fikk litt liksom den der noen... gode gamle følelsen igjen. Ja, alle classic-videoene er skikkelig sånn gode gamle følelser også. Ja, det er, det er så genialt hvordan de klarer å skille på det sånn. Jeg var litt skeptisk i starten. Mm. Men it's good fucking shit, ass. Men...
Jeg har hørt meg ganske langt opp på podkasten nå. Ja. Jeg har 5 episoder bak, tror jeg. Så det er jo 5 uker igjennom, men da nevner de på en måte slutten på sesong 3. Ja. At de hadde bare 2 eller 3 uker igjen av det, så er det wrappa opp. Men Yep. det er fremdeles ja, jeg har fremdeles 5 eller 6 episoder bak på podkasten, så da er det ikke så mye igjen da. Men for, jeg kan ikke huske at jeg har sagt det, for det er vel Ja, for nyeste jeg nevnte. podkast jeg så nå, var episode 35, og jeg mener jeg husker at episoden som var så nice, var for 2 uker siden. Episode 33, hvor de snakka om alt dette. Men jeg syns blow up job kunne vært en ganske passende avslutning. Ja, det var Men det jeg er lurte det, på. det er ikke det. Det er det jeg har lyst til å lure på. Er det det pleier alltid å stå end of season. Ja, så er det alltid, det har en egen titt. Og det er liksom veldig artsy. Ja. Så jeg Det må jo være noe mer med Michael-fyren eller noe. Ja, jeg tror ikke de er ferdige ennå. Nei, det kan ikke være det. Men også hørte jeg på den samme episoden, tror jeg, så snakker de også om at folk ikke er så fornøyd med sesong 3 da, enn eller det er mye for confusing da, at det er Men de har sesong altså tre og lifestyle. snudd, de endra planen ganske kraftig underveis. Har du hørt den episoden med Buckley ennå? Hvor de har en skikkelig dyp og sinna diskusjon, liksom? Med Steve, liksom, at han er veldig Han og James går ganske kraftig inn i hverandre. Ja, det er mye sånn åssen Steve oppfører seg mot andre og sånt, ja. Altså, er Steve vet ikke, det virker som han har lyst på feedback, men bare litt sånn på pur F, liksom. Ja, det er sånn Og så sitter Buckley der og bare prøver å liksom mediate litt. Ja. Men herregud, for en bra episode. Selv om Ja, den var veldig hard, ass. Den var veldig utrolig real. annerledes. Herregud, så bra. Nice. Og jeg syns det er jævlig bra at de uploada episoden. Ja. Og Steve bare fuck it. I don't fucking care. Og det er weird, ass, fordi at hadde Se for deg at jeg prøvde å sette meg inn i den situasjonen. Jeg tror jeg ikke hadde stått last opp denne episoden. Nei. For det er ute av character, altså. Ja. Den Det er skal være sånn. Spesielt James, han blir oppriktig sinna på Steve der. Ja, det var en det er en hard diskusjon. Yep. Og så drar de det altfor langt. Ja, men Det begynner å det repetere seg sjøl og sånn. ja. Ja, altså James Buckley bare For å si det, om jeg husker riktig, så er det podkaster for to episode 33 som heter The Podcast We Had to Censor. Jeg er rimelig sikker på at det er den episoden som de 50 minuttene gikk så jævlig fort. Ok. God damn, nå. Om det er den, så er den hilarious. Men nå hører jeg bare på mobilen, men er det noe jeg må se? Å ja, du ser dem ikke, nei. Nei. For nå. Eller, jeg har dem som regel i bakgrunnen når jeg lager mat og sånn, så når det skjer et eller annet, så titter jeg. For jeg har det på iPaden stående. Så jeg vet ikke, Sugar Pine er vel det podkastet jeg har sett på som har mest visuelt i forhold til alt annet. Spesielt i de Ja. siste 4-5 episodene, egentlig, hvor James Allen McCune, Famous Actor, har For han produserer og redigerer podkastepisodene. Og det Ja. blir en helt annen kvalitet på det. Han er Nå ganske har jeg ikke fornøyd på hørt, nå det. har jeg ikke sett på podkasten på jævlig mange episoder, faktisk. Jeg har bare hørt det. Nei, for jeg tror jeg fortalte det sist, at faen De tre gutta sitter og diskuterer, så, eller har en sånn bit med De har jo alltid en eller annen bit gående. Så de sitter og har det på bordet, og så sitter de andre i sofaen bak, og så prater de, og så zoomer liksom James inn på seg sjøl, som sitter og titter bort på Mimi, og så titter på hverandre, og så bare rister Ja, litt på hodet, og ja, bare ja. Det Det er er lenge siden, morsomt. ja. Det har ikke sett på 100 år, nei. Så sånne ting prøver jo ikke jeg med meg. Ja, det er jo ikke krise. Ja, Det er jo alle disse her bitene de havner i, som er så insane. det har vært jævlig mye sånne improv jeg ikke hører helt særs mye fan av, ass. Ja, men jeg kan ikke huske det. Det er ganske lenge siden for meg, altså.
Ja, jeg skjønner. Fordi Det er det er ikke noen så av... mye av det lenger. Nei. Det er noen episoder som det, ja. Men det er noen som har Det hatt var med mye av det i gjester. starten, altså. Er ikke i starten. Det er midt inni her. Sånn episode 15 og... Rundt 15-20-ish. Kanskje enda litt etterå. Fordi de har en del sånne Alt her... som er før jul for meg, virker så lenge siden at det blir Ja. gammelt. De begynte jo Ja, uka etter oss, vet du. jeg tror det er rundt juletid kanskje, som er improv-greier. Ja. For siste improv-en var vel, det var en de skulle på å finne på en ny film etter Oscar-vinner-greiene. Så skulle de på å finne opp en ny film, og så var det der ekorn jeger-greier. Nei, det var jo rart. Ja, nei. Yes. Har du sett noe annet? Travelman, den var i Côte d'Azur, hva faen du uttaler det? Hvor enn? Det er i Frankrike, det er Nice og Monaco. Jeg tror det er mer område er rundt der, Ja, det er er det en sånn sør. øygruppe eller noe annet? Nei, det er bare helt sør ved havet, Å ja. kysten. Så han var der med en komiker, så kult se det. Og så ja, Graham Boy. Norton Show, Orlando Bloom. Ah. Han driver tydeligvis med teater. Sure. Steven Merchant. Ja. Han er med i en film som heter Sherlock Gnomes. Oh my god. Ja, for han var tydeligvis med i forrige, som var... Det er en animert helvete, eller? Ja, han var tydeligvis med i Romeo and Oh Juliet. my god, what the fuck is this? Nei, altså, hvis de viste tralleren til Sherlock Gnomes, så det var det så så dårlig ut. Det er ikke sånn Uff a britisk meg. crap. Men jeg har lært det, han gjorde hele episoden kult. Han bare kødde rundt og har artig. Han er så høy og tynn, han fyren der, Han altså. er weird, altså. Han er så vild, han er stankelbein. Artig. Og så var jeg kjent til Tasmin Greg, var vel fra... Hva hadde hun da? Jo, det var en TV-serie med han... En fra In Betweeners, ikke Buckley, men en annen britisk serie som skal starte til, som så skikkelig britisk og kjedelig ut, egentlig. Klein, sånn er det. Yes. Det har jeg sett på. Har du sett noe annet artig? Jeg begynte på en ny serie i går. Det vil si jeg så en episode. Okay. For at det kom faktisk trailer. Det er sånn svær HBO-trailer, vet du. Som er en Ja. mashup av alle seriene deres. Og det kom både før Black Panther og før Infinity War nå. Og nå så bare fuck it, nå må jeg se The Handmaid's Tale. Så jeg så første episode av den i går. Og jeg har så mange spørsmål. Jesus Christ, ass. Jeg er så jævlig nysgjerrig, for det er så jævlig weird sted. Og så er jeg litt sånn nysgjerrig på hvor svært dette er. Jeg får litt sånn hint, men jeg har egentlig ikke så særlig lyst til å snakke om før jeg har sett hele sesongen, og så kan jeg si litt uten å spoile noe. Ja, gjør det. Men Mås. det virker veldig interessant, veldig weird. Jesus. Brutalt. Ja, det er det andre jeg hadde sett. Jeg fikk noen snapper fra Bjørnar forrige uke om Westworld. Ja, nå er det sett til Han hvordan skal snakke om skrev For vi snakka jo mye om spørsmåla våre og sånn forrige uke. Og Bjørnar kom med en teori. ja, det var jeg hatt alt, nei, hva var det Han skrev at jeg tror Arnold har merga sammen alle parkene og fjerna grensene. da? Ja. Og det er ikke noe jeg hadde klart å koble, men jeg er fortsatt så usikker på lokasjonene på parkene, om alt er liksom en svær øy. La oss sjekke linken jeg sendte. Kanskje det står mer der. Jeg har ikke begynt å grave nå, ass. Men jeg får jo, siden tigeren dukka opp,
så kan jeg se det muligens stemme, ass. Og så sier Bjørnar videre at ja, var det han shit, jeg prøver å huske, for han sendte en snap til som jeg ikke tog screenshot av. Grunnen til at han trodde det var fordi at de endret området i slutten av sesongen. Fordi at i slutten av sesongen så driver jo Ford og graver og graver og graver. Han graver jo opp den byen på nytt. Men gudene vet så mye annet han har gjort. Og kanskje noe med det er jeg akkurat. I got so many questions. Yep. Det kom en trailer til sesong 8 av Suits. Den har jeg ikke sett enda, for jeg har ikke sett ferdig, eller har ikke begynt på siste del av sesong 7. Da han tilvis sesongfinale forrige uke. Og da blir jo to av karakterene skrevet ut. Så ja. Det eneste jeg så i sesong 8 er at det er en ny karakter som blir introdusert, naturlig nok. Jeg er rimelig sikker på at Suits kommer til å bli cancelet etter den sesongen eller neste der inn, altså. Det kan jo mulig gå bra rart. Uten Mike. Han er en små person. Ja, han er det. Rart. Tabu season 2 ble først confirmed forrige uke. Huh. Så, ja, det er lang tid. Gud, nå vet når den kommer. Det er tydeligvis... shit, nå glemte jeg å notere meg, men han han som skrev første Alien-filmen. Ridley Scott. Ridley Scott. Ja. Om det er han? Som skal. Nei, han, om det er han eller en annen, eller lurer på om det er han som er produsent i Tabu. Producer. Mulig. Skal se om det står noe i den linken. Nei, jeg husker ikke. Jeg lurer på om det er han, om jeg husker riktig. Men det er så mange som, ellers er det en annen kjent ressurs, jeg husker ikke. Folk går så nysgjerrig på hva faen er det du gjør her, liksom. Det er som å spørre J.J. Abrams, hva gjør du i Westworld? Gir penger og tjener penger. Ja. Men han tilvis, han er med for Tom Hardy, for å roe ned, tilvis. Og en sånn som jeg leste, så bare, sure. Sure. Og så er det en norsk nyhet, og det er at Stian Blipp og Helene Olassen tar over Senkveld. Skal Senkveld legges ned? Eller byttes ut? Ja, den nyheten kom i fjor, tror jeg. Ja, sure. Sier ikke. Men jeg har ikke sett på Senkveld på... Jeg vet ikke hvordan var det engang. Hvem sa Stian Blipp og... Helene Olassen. Helene... Jeg vet ikke hvem var det. Ikke hørt om. Ikke sett før, heller. Nei. Så... Ok, snowboard ut. Ok, og det med snowboard. What? Ja, norsk tidligere snøbrett kjører. Ok. Sure. Sure. Har du noen serien nyheter i det? Nei. Hæ? Skal vi ta spill da? Ja. Egg Inc.? Egg Inc. Det var ikke noen ny kontrakt denne uka her. Det kom varsel om at ingen ny kontrakt kommer neste uke. Ja. Så jeg bare, ja. Så jeg grinder Soul Eggs. Ja, nice. Helldivers. Har ikke du gammet Egg Inc, Torge? Jo, jeg sa det. Egg Inc, så jeg. Altså, det er ikke sånn... det er bare så det går, da. Jeg gjør ingenting, jeg. Jeg bare står og går. Ta det på telefonen, Torge. Ja, jeg får gjøre det. Du får kontrakter. Ja. Ja. Jeg tror jeg fikk opp når jeg gikk opp på morgenen der, så sjekket det på praten, og så var det simpelthen i en ad, og så, fuck. Da tror jeg startet ad på fredag, så har jeg ikke klippet vekk. Hele helgen, ja. Så da har jeg sett en ad. Jeg lurer på hvor mye penger det er med tjent. Mm-hmm. Nei. Helldivers. Ja. Democracy Strikes Back. Dot intro. Fy faen. Det var en hilarious intro, ass. Det var nice. Og så, ja, men da skal vi ha en sånn backstory om greiene først. Kan jeg prøve å gjette på hva slags type spill det er? Ok, da, jeg må finne. Sånn type sjanger. Ja, gjør det, skal jeg finne det her, ja. For dette, jeg tror det er riktig hvis jeg sier
top down twin stick shooter? Close, nei. Ja, det virkelig det der. Wikipedia bare står bare top down shooter. Men det twin stick når du skyter på den måten? Siden du bruker begge joystickene, liksom. Eller, det gjør det med alle spill, på en måte. Ja, men det på en twin stick når du på en måte du Hva skyter? Twin stick? At du bruker... Det det da, du bruker begge to, men det mer som... Skal vi se, twin stick shooter, så ser vi hva kommer opp da. For det da at du fyrer av... Du skyter med joysticken, det det som greia, at... Ja, men når, ikke, de bruker ikke R2 på skyte, de bruker sånn, joysticken på skyte. Når du sikter, så skyter du. Det en twin stick shooter. Jeg har spilt noen sånne spill også, oppi nå. Det sånn som... Dead Nation. Ja, Dead Nation og sånt. Det en twin stick. For der skyter du vel bare med å sikte. Ja, det er det. Eller bruker joysticken. Stemmer, ja. Yes. Så der tror du det er feil. Yes. Det er neste gang. Det er satt in the future. I en Super Earth, eller hva de kalte det? Ja, ja. Super Earth. Det er en bygning som stikker så jævlig høyt ut i verdensrommet, som bare så retarda ut. Det får så være, ja. Fy faen for et teksthelvete i starten. Nei, jeg begynte å skippe som faen etter hvert, herregud. Og så var det... Ja, men når du ikke kunne skippe... Ja, ja, da bare zoomet helt ut. Oh my god, ass. Og så gikk gjennom tutorialen, som var helt ordentlig. Jeg fikk nesten sånn Ratchet & Clank-feeling med... For det var så nice kvalitet i forhold til de andre top-down-greiene vi har spilt. Ja. Og så det føltes litt mer gjennomført ut. Og så, jeg vet ikke hvorfor jeg fikk den Ratchet & Clank-feelingen, men jeg fikk den. Ja. Etter tutorialen, da spilte jeg en bane. Hva skal du ha det? Ja. You fucked up. Ja, nei, jeg bare, herregud. For den, jeg fikk spillet at da kunne jeg velge kartet, og da kunne jeg velge tre steder på det kartet der, hvilken verden du kunne, eller planet var det vel? Mm-hmm. Så jeg valgte planeten øverst til høyre, valgte den, og så fant jeg en map som var easy, og så tok jeg den. Spawnet inn der, og løp rundt, og der var skjøyte folk, og det var noen bugs, det var insekter der jeg drepte. Men det er ikke min type spill, følte jeg. Det var litt sånn kult med den, du måtte kode inn airstrike og sånt, med at du holdt inn L1 og pilene for å velge riktig kombinasjon, for å velge riktig ting du kode inn, enten om det var airstrike eller reinforcements-sak eller turret. Men det var ikke eneste som var litt annerledes. Mm-hmm. Jeg hadde samme opplevelse. Så fuck singleplayer. Ja, det følte jeg at det her... Men du testet ikke multiplayer? Nei. For det var jævlig gøy. Det er det jeg også tenkte, at det her kan være kult online, men det skjønte jeg ikke. Det var lett på at du har spilt i 20 minutter, tenker jeg. For jeg spilte 2-3 multiplayer matches. Ja, men den første, den valen tok, det tok jo lang tid, for det var jo som var faen. Ja, jeg quittet til slutt, det var jeg galt ikke. Åja, ok. Det var så boring. Men hvordan fant du multiplayer? Hvor har du launchet den? Ja, den fant jeg før jeg tok singleplayeren. Jeg bare valgte å spille en singleplayer først. Det er når du er på skipet, så... Når du ser på kartet der? Nei. Nei, vel. For det første jeg gjør i alle spill er å bare utforske alt før jeg gjør noe. Ok. Ja. Så det er egentlig bare rett sørover, rett nedover på broa der, liksom. Ok, så på bridgen så bare går det på en sted? Ok, ja, det ga det ikke. Jeg trodde det bare var der. Det er en svær ring på gulvet. Ok, for det var liksom tre folk du kunne snakke med, også han på en måte kommanderen, og så var det kartet. Så jeg gjorde ikke mer enn det. Jeg gikk ikke... Ok. Det var tre skritt. Ja, men det så jeg ikke. Det var bare at det ikke var noe fyr der, egentlig. Nei, ok. Og en... Fyr på alle de andre stedene. Men, ja. På multiplayer. Da var det gøy, eller? Så havnet jo bare med folk som var i level 20 pluss. Og de hadde jo så mye støff. De hadde jo en jævla titan som kom, og de kunne hoppe inn i og skite. Og... Så jeg følte at jeg var bare... Jeg bare løp litt og tittet på hva de gjorde nesten.
Men var det fremdeles easy du spilte på, eller hva tok du da? Jeg tror jeg spilte en easy, men det var ikke samme easy som det jeg spilte. Det er skalert til tre personer og dems level, altså, fordi at holy fucking shit. Ja. Når vi calla inn skipet på slutten, så tok det 2,5 minutter før det skipet kom. 2,5 minutter teller han det. Og det kom så jævlig mye folk, og selv om de hadde to miniguns, så bare Og jeg hadde sniper, liksom, så fikk jeg allikevel 150 kills pluss. Men de hadde jo sånn 1000 et eller annet, Ja. da. Så multiplayer var ganske, ganske nice. Det var som i det forrige spillet vi spilte, Alienation. Når jeg joina multiplayer der, var først da jeg syntes det var skikkelig gøy. Ja. Nei, jeg skjønte da jeg skulle starte mission at det ikke var noe sånn der, enten singleplayer eller online. Så det er bare Ja. ja. For Nei, singleplayer var helt nå grusomt. Jeg bare døde og døde og døde. skal jeg Ja, nå skal jeg teste en til uka. Så noen multiplayer-matches hadde jeg testa, for det blir annerledes. Men det er fortsatt ikke, jeg har ikke lyst til å åpne det igjen, liksom. Nei. Men det er det beste gameplayet jeg har spilt på et top-down type spill. Men det er fortsatt ikke min sjanger, ass. Nei, det er ikke det. Jeg synes som Dead Nations og Alienation var litt kult, men det er også sånn i små doser. Ja. Og du må være åtten online. Hold meg en time, altså. Ja. If. Ja, noe mer du vil si? Ikke om Hellhires. Nei, noe annet? Runda Ratchet & Clank. Yeah, boy! Det så jeg jo. Yes. Og så Hva gjorde tyks? det. Det var jævlig bra. Det var utrolig morsomt. Game of Og the century, ass. det var utrolig. Herregud. Hva... Det er gjennomført. Det er gjennomført, altså. Herregud. Der kan Assassin's Creed take note. Ta deg Åssen en du lager bolle. et bra spill. Ja, det var morsomt. Nice. Så hører du da det? Jeg tok alle trofeene i går for sånn de siste trofeene fra singleplayeren, da. Sånn normal mode, og så skal jeg nå starte på challenge-moden. Nice. For jeg tror jeg har gjort da alt jeg kan. Leste opp på trophyen som har med multiplieren. Ja. For jeg må lese meg opp på Du trenger den. egentlig kun å lese deg opp for den, fordi at når du Jeg ville gjort det på samme sted som meg, som er i den guiden så står det at det er to steder hvor du kan grinde ut den trophyen. Og jeg ville gjort det på den siste stedet, og det er på den derre nest siste planeten. Hvor du har det andre stedet hvor det er races. For der Okay. har du de romma med de robotene som kommer ut av veggen, vet du. Og så får du sånn top down twin stick Ja. shooter. Eller ikke twin stick, da, men Der, ja. i det rommet der så kan du drepe alle, og så kan du bare quitte, og så gå inn igjen, og så gjøre det igjen. Quitte, gå inn igjen, gjøre det igjen. Og der grinda jeg ut den trophyen. Multiplier-trophyen. Og level opp alle våpen. For hadde jeg ikke gjort det der, så hadde jeg ikke rukket det. Ok, ja, da skal jeg gjøre det der. For jeg mangler Dead Trophy-en der, og så Groovitron-trophy-en. Ja, den fulgte jeg guide på. For da bare gjør jeg det på den moden her, eller For det som er det dritt, er challenge-moden. at hvis du mister én, så må du spille gjennom på nytt. Jepp. Det suger. Men der er det bare alltid åpne en battle med en Groovitron, og så bare Jeg fulgte en videoguide, ja. Men åssen fulgte en guide? Du må jo bare spille og bruke Groovitron. Og alle fiendene du møter. Ja, men noen ganger må du gå litt utafor for å finne fiendene. Ikke bare storyen, liksom. Og så er det liksom bare for å For det, mitt største mareritt var For det er ikke alltid Du har jo ikke så mye ammo på den dritten heller. Å, ja, sant det. Det Og er for det andre, så tenk om du spiller gjennom hele, og så popper den ikke. Ja, Så jeg bare det skal fuck det her, jeg følger guide. Ja, Så jeg hadde en så det videoguide, og så ser jeg da hva han starter eller slenger diskokula på. Og så spiller jeg spillet til det punktet, og så stopper jeg, og så ser jeg neste delen av videoen. Ja. Sånn gjør jeg. Skal gjøre. Men det som er Og så kult, når du upgrader Groovitronen, så får den mer og mer avanserte både musikk og dancing, og det er nice, Oh, nice. Kult. ass.
Den mangler jeg vel. Og så er det Har du det sånne Rhino-våpenet? Ja, det fikk jeg. Det er så fett når du skyter det med den musikken og han og raketten og piu piu piu. Ah, nice, altså. Ja. Det er et par trofis til med. Ja, ship in nature på en eller annen helikoptersak, tror jeg det var. Ja, det kan du gjøre mye før enn det står i trophy guiden. Det kan du gjøre på den planeten. Det er første planeten. Med de haiene i bakken. Ikke på den der paradisstedet, men på det disgustinge, mørke, radioaktive, lignende stedet. Ja. Der kommer det helikopter som du kan bruke skipene i på. Nice. Da skal jeg gjøre det. Sweet. Da blir det nok en platinum snart. Nice. Fuck, jeg begynner å bli trøtt igjen, tror jeg. Jo, vi får bare wrap it up da. Har du spilt med? Titanfall 2. Vil du play? Ja, spilte litt med Paul og nice. Henrik i går. Spilte med Henrik. I går? I går. Det måtte bli mer Titanfall 2 fremover også. Så bare skjønne SMS-appen. Jeg var jo i min lagringsplass og hentet, dro ut alle uåpnede spillene jeg hadde. Ja. Og Titanfall. Så nå har jeg hentet Titanfall, så jeg kan spille det. Nice. Da oppstår det en 20 gigs patch der du må lage. Yep. Men når jeg var jo og dro ut spillet for å få oversikt over hvem jeg hadde og hvem jeg kunne spille gjennom, fordi at jeg må spille gjennom. Jeg har så lyst til å kjøpe Far Cry 5 og ta helt ille. Jeg har mer lyst på God of War, ass. Men det er sjukt. Jeg vil ta det rekkefølge, ass. Ja. God of War, oh my god. Jeg har fortsatt ikke lest noe særlig om det, men det er bare visse tweets som bare skryter opp i skyene. Ja. Og liksom folk som ikke har lyst til å streame Fortnite for å tjene penger, men heller spille God of War alene, bare for å kose det. Boys. Sånn skal det. Jeg har spilt Dying Light, jeg, Torgel. Ja, tævende, sa du. Eller det så jeg av Sigurd Snappa. Jep. Jeg plukket... Jeg måtte finne et spill fra Eskene også å spille, og da valgte jeg å plukke dette. Spilte du alene, eller spilte du med... Jeg spiller alene, ja. Ja, for jeg og Henrik spilte jo det sammen. Ja. Så det er et spill du kan spille co-op. Jep. Jeg digger at spillet utnytter høyttalerne i PS4-kontrollen. Det er lenge siden jeg har vært noen spill som gjør det, altså. Ja, det er ikke så mange som gjør det, men siden for spillet kom i 2015, og det var jo mange av de spillene på den tiden som utnyttet det. Ja. Og spesielt til radiobruk og sånn, jeg synes det er heftig. Mm. Det er ikke like pretty som mange andre spill, men nå må jeg også huske at det kom i 2015. Ja. Og så er det er veldig mange like ansikt. Og det er litt sånn bare putte på litt skjegg her og litt sånn ekstra skygge her. Men det er så tydelig at det er to ansikt i hele spillet. Det er jo et zombiespill. Det er egentlig ikke zombie, det er egentlig rabis, har jeg lært. Men sure. Jeg skal redde verden. Jeg er en secret agent. Ja. Hvor langt har du svaret da? 12%. Ja. Jeg har spilt en del. Men det er så jævlig mye side missions. Ja, jeg tror at når jeg runder det, så er det insane mye side missions. Og så hvis jeg runder et side mission, så får jeg to til. Yep. Det var sånn, holy hell. Men det er noen ting, det er heftig parkour. Ja, det er parkour the game. Og det er det som redder spillet, ellers hadde jeg ikke tørt å spille det. For jeg føler jeg kan løpe vekk fra hver eneste situasjon. Ja. Har du vært mye ute om natta? Det er en del oppdrag om netten, ja. Og nå har jeg enda et som er ute på den jævla brua. Og det er helt grusomt. Uh-huh. Og første gangen, du gjør den etter å ha destroyet de to kassene med anti-sin første gangen. Og du må løpe hjem om natta der. Mm. Åh, jeg var så livredd, ass. Hei, puls, ass. Det er helt sykt. Åh, fy faen. Åh. Men det er derfor parkouren er så nice, fordi at jeg føler at jeg kan klare det. Jeg har fortsatt ikke blitt tatt av en sånn dritt om natta. Jeg vet fortsatt ikke hvordan det er, liksom. Jeg håper jeg ikke trenger å oppleve det. Ja, det blir snart. Det blir det. Jeg liker survival-opplegget. Jeg synes det funker nice.
Og så har jeg notater som har utviklet seg litt, ettersom jeg har spilt mer. Så jeg har hatt notater hvor det står sideoppdragene er mer interessant enn main story hittil. Og det stemte på et tidspunkt, fordi at det skjedde ikke så mye i main storyen, mens i sideoppdragene så lærte jeg så mye, og det var mye kule side characters. Men det snudde jo fort, fordi at holy shit, så mange sideoppdrag. Men det jeg liker er at de viser vanskelighetsgrad, og det gjør det ikke i main story. Så jeg, og det er ikke alle sideoppdrag heller, men de fleste sideoppdrag viser en difficulty. Så jeg kan se easy, medium eller hard. Ikke på minst runde, nei. Nei. Ja. For jeg har starta visse oppdrag hvor jeg bare har snudd fordi at nopp, her må jeg jo oppgradere et eller annet. Så jo mer jeg spiller det, jo mer minner det meg om Fallout. Løper rundt. Men det er bare mye mindre, selvfølgelig, da. Men du løper rundt i et postapokalyptisk sted og finner ting. Dreper ting. Det er et kult sted, egentlig, altså, du er på. Det er en kul liten sånn Ja, Sigurd visuell. googla, for at jeg skjønte liksom at dette er type Øst-Europa eller et eller annet. Det er i Tyrkia. Jepp. Det er sånn rar, sånn der merkelig. Men det som har redda spillet for meg, er en companion-app, for spillet har en companion-app. Fordi at jeg spilte det i 3 timer her en dag, og så liksom alt jeg gjorde, var sideoppdrag, og så mest for å plukke opp ting, for at jeg gikk alltid tom for ingredienser. Og jeg ble gæren, for jeg måtte bare plukke opp hver eneste kiste jeg kom over, og picklocke. Jeg hata det. Og så fant jeg ut at det er en companion-app, og så lastet jeg ned den, og så bare å ja. Jeg kan Hva bruke gjør den? companion-appen til å finne sånne ting og sende det til spillet. Og det Kult. var så jævlig digg. Og nå har jeg kommet såpass langt i den mobilappen, og jeg har brukt en god stund på det òg. Sånn at nå tar oppdraget sånn 8 timer. Så slipper jeg å sjekke det hele tida. Så nå sjekker jeg det 2 ganger om dagen, sånn som jeg gikk. Ja. Og så bare får jeg masse støff, og det er jævlig digg, ass. Jeg skulle ønske det var fast travel mellom safe-sonene. For det blir så jævlig mye løping. Ja, selv om map ikke er så stort, så blir det en del løping, ja. Ja, så blir det liksom løping på de samme stedene hele tida. Ja. Og så går du helt til øst, og så får du et oppdrag som hvor du må løpe helt vest. Og så løper du helt over dit, så plukker du 2 blomster, og så må du løpe helt tilbake igjen. Og bare sånn, oh my god. Fast travel, please. Men det kunne vært fast travel sånn som Horizon gjorde det. Med at i starten måtte du ha sånne fast travel packs. Fram til du Jo. kunne oppgradere til en sånn uendelig ting. For eksempel. For Men eksempel. jeg må bare løpe meg i hjel. For det er jo en DLC med bil og sånt der. Men jeg vet ikke åssen det Ja, er. jeg hørte noe om det. Jeg har ikke kjøpt den. Jeg fant en assault rifle etter hvert, men jeg hadde ikke noe ammo. Og brått så fant jeg en del ammo, og så drepte jeg en fyr som hadde våpen, så jeg fikk en del ammo fra han. Og så kom jeg til et side mission hvor jeg var på en construction-plass hvor det var, jeg vet ikke, 10 menneske-enemies, hvor halvparten av dem hadde våpen, og så kunne jeg komme liksom over dem. Ja. Og det var første gang jeg brukte våpen. Oh my fucking god, så digg det var. Og så OP etter så mange timer med bare melee-våpen og grinding og helvete. Og så bare kunne poppe headshot. Poppe headshot, poppe headshot. Det var så digg, det var så tilfredsstillende. Og det føltes så OP ut. Og så gikk det et kvarter, og så var jeg tom for ammo, og så ripp meg, og så melee igjen. Ikke så mye anbefalt i grunnen av meg. Men i companion-appen så begynner jeg å finne mer og mer pistol ammo. Så vi får se. Men det er gøy, altså. Jeg synes det er overraskende bra. Jeg trodde jeg skulle gå lei etter hvert. Men jeg er fortsatt gira på å fortsette, liksom. Nice. Ja, det er positivt Men det er nok den companion-appen som redda hele spillet. Fordi at hvis jeg måtte gått og leita så mye etter ting, så hadde jeg blitt gæren, altså. tegn. Jeg måtte gjøre det. Jeg hadde ikke den appen, så jeg må jo ha gjort det, jeg. At jeg løp rundt og fant ting. Ja, jeg trenger ikke åpne en eneste kiste eller noen ting i spillet. Fy faen.
Noen som har Det er det. nice. Fy faen. Yes. Nyheter? Jeg har litt Ja igjen. da. Jeg har spilt Battlefield 1 også. Det var ikke så Å, lenge jeg Jesus spilte, men Christ. ja. Det var en lørdag. Jeg og kollega Paul igjen spilte litt, men jeg drev og vaska klær, så jeg måtte løpe ned og henge opp og sånt, mens vi holdt på her. Men så ble jeg ikke så lenge i gamet. Å, voksenlivet, altså. Så det ble et par runder, og så ja, det var andre ting òg. Multiplayer Men er det ikke var like lett som den gang var. ikke sant. Man må nesten ha en sett av noen hel dag eller halv dag for å game. Yep. Men det var gøy å komme tilbake til. Og han har spilt mye Battlefield, så det var gøy å spille med noen som kunne det. Nice. Vi har spilt, vi, men vi kan jo ikke ja, vi kan jo Sugde spille, pikk. men ja, ikke sant. Men han er pro. Men det var så rart, husker jeg, fordi at selv om det var dritvanskelig, så var det dritgøy. Ja, det er det. Det er Det er ikke artig så å ofte jeg har komme den tilbake. tålmodigheten lenger, altså. Nei. Så jeg tenker å spille litt mer av det igjen. Nice. Så jeg sender en snap, ja, når vi er inne i in game. Nice. Hvis du har lyst til å joine. Han må prøve på det. Hva er det dere bruker for å snakke? Eller snakker dere? Vi snakker. PlayStation Party Nice. chat. Jeg tror jeg bare kan dytte USB-en fra mikken her og inn. For det er Ja. USB. Jeg tror jeg, nice, må jeg teste. Kan du prøve på? Ellers så tror jeg liksom Fint. bare har Nei, jeg har Bose-headsetet, men det kan kanskje funke. Det som pisser, er at det nye headsetet mitt funker ikke på PlayStation. Så jeg bruker det gamle headsetet mitt til å snakke. Kan du ikke ha kabel inn i kontrollen, da? Jo, men der er ikke mikken. Funker ikke Mikken er mikken? Nei, for mikken er i headsetet, og det må ha Bluetooth. Og det er sånn, Fuck. for når jeg spiller single player, da spiller jeg med headsetet mitt, det nyeste. Det er Ja. bare lyd. Men hvis jeg skal chatte, så bruker jeg det gamle. Det er PlayStation Gold headsetet. Ja. Det er slags når et Sony headset ikke fungerer på en PlayStation. Det er fucked. Sony er svært, da. Jo. PlayStation er jo bare en del. Det er jo Jeg måtte google det siden jeg fant det ut. For det er en sånn Bluetooth connection de ikke har støtter. Så det er veldig få Bluetooth-ting da som de støtter. Så det er derfor det headsetet mitt har en sånn dongle du må putte inn. For det er der Bluetooth-en sitter, på det headsetet der. Så det er nesten bare kontrolleren og ja, kontrollen. Ja. Bluetooth kan du støtte. Ja, det er ikke så mye. News. News. Shadow of the Tomb Raider-trailer, så du den? Ja. Eller Det var crap. det sa ikke så mye, nei. Altså, ja, jeg skjønner ikke. Jeg syns ikke Det er første gang jeg føler på en par år hvor jeg ble overraska av at jeg fikk se en 100% CGI-trailer. What the fuck er poenget med det? Jeg trodde liksom at det var ut, jeg nå. Oh, nei, det har alltid vært inn, det. Det er mange spill som har det. Jeg kan liksom ikke huske noe særlig. Sånn som E3 i fjor, kan jeg ikke tenke på noe spesielt som var Nei, kun kanskje ikke. CGI. Vi fikk jo ikke se noe gameplay, ingenting. Det samme er ingenting. Det bare så Nei. dark ut. Ja. Hun er jo en psykopatmorder. Ja. Fikk jeg inntrykk av Ikke den traileren der. helt. Ja. Jeg så han Rune Olsen tvitre at han fikk ikke lyst til å spille av traileren, for at det så overraskende brutalt ut. At hun så jo bare helt crazy ut. Men Så han har ikke lyst til å spille. Det er mer lyst til å alle de spilla her, så hun dreper jo en milliard folk. Det er så mye Uncharted hvor det er så mye humor, men han dreper jo tusenvis av folk. da. Men det var en litt weird trailer. Ja. Og det er dato å slo seg, det er jo sånn her nå, men Men jeg bryr meg egentlig bare om storyen med stemora og the big bad guy som valgte å ikke drepe henne i forrige spillet. ja. Hele den organisasjonen. Trinity og var det, han nevnte jo Trinity, og så var det et par andre ting òg som gikk om og ben, og en som snakka om. Yep. Herregud. Sant det. Jeg har ikke noe mer nyheter, har du? Det kom en nyhet for type
en halvtime eller en time før vi begynte innspillinga. Ok, hva da? Som er det at Red Dead Redemption 2 slipper en ny trailer onsdag 2. mai. Ja, den så jeg også, men det er sånn... Hvorfor må du tease meg at det kommer en trailer om 2 dager? Fordi at det er Rockstar. Ja, men det får ikke være BAM-trailer. BAM. Det har de aldri gjort. BAM. De er jo så flinke på å kile på pung. Ja. Så... Vet ikke, jeg føler egentlig ikke at jeg trenger noe mer, ja. Jeg må jo se den. Klar, klar, nei, jeg må se den. Ja, hva synes du om kampen i går, Torge? Nei, jeg så den ikke. Hva så du? Resultatet. Ja, nei, jeg leste kanskje kvarterstid. Ja. I annen gang. Og så satt jeg på film i stedet. Ja. George R.R. Martin har bekreftet at den nye boka hans ikke kommer i 2018. Ja, det kommer en annen bok først. Yep. Det kommer noen sånne prequel med Targaryens eller annet. Jeg tror han bare kommer til å drite i siste bøkene i den storyen, ja, fordi at serien bare fikser det. Jeg tror det var David, jeg sa det. Yep. Han er blitt bortsett. Ja. Siste men jeg har ikke noe forhold til... Jeg har lest 3 av bøkene. Orker ikke mer. Planen min var å lese, eller høre på lydboken når alle har kommet. Men det skjer jo ikke. De lydbøkene, det er mye, altså, for at jeg har hørt at han som leste... Han døde tilvis også, han som har lest de bøkene. Oi. For han leste så tregt og... Hva var det når han skulle etterligne når vaktene blåste i horn eller noe sånt, så bare Haru! Haru! Tidligvis at det ikke er awkward. Jesus. Yes. Ja. Kan du sette opp tempo? Yep. Ja, har det skjedd noe spennende siste uke, eller? Nei. Ja. Nei. Jeg har... Kruset litt motorsykkel. Ja. Skrudd litt motorsykkel med lillebror som har kjøpt seg ny. Ja. Og så har jeg chillet i sola som jeg kunne, mens sola var det. Jeg stikker gjerne hodet ut når det er sol ute, så er det sånn, det er litt for kaldt i lufta til å sitte ute og sola. I går var det digg, ass, for det var helt vindstille. Og bare så digg i sola. Jeg ble så solbrent igjen. Du er trød. Ja, men det, jeg blir bare rød, og så blir jeg litt sånn hint av brun. Så det er liksom, hvis jeg blir solbrunt nok, så kanskje jeg blir brun. Vi får se. Hvor bra er det for huden? Smører du deg med noe? Eller bare sitter du der og steker? Jeg er ikke så flink til å smøre meg som det jeg burde. Nei. Jeg tror min mor og mormor kommer til å klage over det etter meg da var. Ja. Jeg hører det bak i. Smør det, smør det. Det var traumer fra barndommen, så... Nei, jeg vet ikke. Jeg er ikke noe fan av det. Ikke i Norge i hvert fall, men så fort det er i utlandet, så bare med en gang. Jo, men jeg synes at... Eller, jeg smør meg alltid i ansiktet. Ja. Fordi det er alltid sola. Men å liksom smøre hele ryggen og sånt, fuck det, ass, det er så mye jobb. Gidder ikke. Nei. Interessant tema... Faen, vi er delirious nå, altså. Hjemmelekse? Ja. You fucked up? Jeg fucked up. Fordi jeg satt jo spill til en sted, men det ble feil. Det ble utsett til en uke, da. Ja. Siden til uka nå, så spiller du bare et tidligere spill, altså. Hva vet jeg ikke hva jeg skal spille i siden, ja? Jeg har jo Ratchet & Clank, da, i tilleste. Ja, du kan jo bare koste deg. Fordi det skal jeg spille. Du kan platene med det. Ja, tenkte det. Men film, ja. Eller, ja. Jeg har fått ett svar. Så den som har sendt inn, så vet du det allerede. Det er da The Snowman. God damn it. Jeg håper jeg fortsatt er glad i Michael Fassbender etter dette. At jeg blir giret når jeg ser han i en ny film. Men alle... Skuespiller kan ikke ha bare bra filmer.
Men ja. Jeg er så skeptisk, altså. Ja, jeg også. Jeg Jeg bare går må inn med se. så Vi må gå inn bare for å se Ane. Hun er jo med i filmen, er ikke det? Han giver shit. Ja, men Ane er med. Da må vi se den. Møtte jeg på flyplassingen på Gardermoen. Satt og snakka med henne. Hun kom og spurte om hun kunne, eller hun og ikke manageren eller sånn, og kun nede ved bordet mitt, så jeg bare sure. Sjø. Jeg tror vi sa tre ord til hverandre. Jeg har egentlig ikke noe særlig forhold til henne, men hvis Michael Fassbender hadde kommet der, så Sjø. hva syns du om Assassin's Creed, har jeg spurt deg. Altså spillet var ut neste gang, men det blir da Broforce. Det var det spillet som vi trodde vi hadde spilt, men så Ja, fordi det vi egentlig er har det ikke spilt, det. var Hva var det, da? Men det er et 2D-plattform, militær skytespill. Ja. Bare mer pikslete enn det vi har spilt. Yes. Yes. Sure. Looking kind of forward to it. Det blir da uka etter det her, så ja. Fuck. Skal vi avslutte, da? Jeg er så trøtt, jeg, Ja, jeg jo. Ha det. da. Ha det. Ha det. Nei, vi må ta greiene. Takk for oss. Takk for nå. Takk for alt. Nei, takk for meg. Takk for Takk nå. for Takk meg. for alt. Ja, ha det. Ha det.